Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Og i denne episoden her så skal det dreie seg om konspirasjonsteorier. Ja. Og det ikke en hvilken som helst konspirasjonsteori, og det heller ikke en hvilken som helst gjest vi har med denne uka her for å presentere denne teorien. Det riktig. Dette her Petter Amundsen, som dere kanskje husker fra episode 30 fra vår podcast. Ja. Og han jo blant annet kjent for å ha knekket Shakespeare-koden. Mm. Og det jo, for å gjøre en veldig lang historie kort, det en del ting som står i Shakespeare sine bøker, som han har dekodet, og han har funnet ut via koordinater og alt mulig, at det kan være en skatt som ligger på en øy utenfor Kanada. Oak Island heter han. Det stemmer. Og History Channel har dekket dette, og veldig mange har dekket dette. Det ligger blant annet et videoklipp, eller flere videoklipp på Vimeo, med en serie som heter Sweet Swan of Avon. Som, ja, fire episoder. Fire episoder som på norsk. Som jeg anbefaler alle å se dersom dere ikke har sett den, bare for å få et inntrykk av hvem Petter Amundsen er. Her snakker vi en kar som har full kontroll på sysakene sine. Denne episoden her handler jo om Titanic, men det handler ikke bare om Titanic, det handler også om hvordan Titanic-forliset er linket direkte sammen med Verdensbanken, altså Federal Reserve, yes. Som er banken som på en måte lager penger, ja. For å si det veldig enkelt. Trykker opp penger. Ja, og når det blir trykket av penger, så blir også pengene mindre verdt. Men igjen, dette har jo ført til verdenskriger og mye ustabilitet i verden etter at Federal Reserve har kommet på banen. Federal Reserve er også direkte knyttet til Titanic-forliset. Vi skal prate mye mer om dette her nå. Dette et kjempespennende tema. Petter har syklet hele veien fra Holmenkollen og til Theisen faktisk for å ha denne episoden her. Ja. Hvor gæren er du ikke da? Ja, det er det jeg tror. Han i knallform, og han en meget intelligent mann. Og nå skal dere få høre halvannen time med konspirasjonsprat med Petter. Men det sprø med dette her at når det gjelder Federal Reserve og sentralbanken i verden, så jo ikke dette her en konspirasjonsteori i det hele tatt. Nei. Det jo faktisk fakta. Ja. Og her får du høre litt hvordan penger blir lagd. Hva penger? I dag så det ikke gull som i bånd på verdien av penger lenger. Det egentlig tatt ut av løse lufta. Ja. Og det litt skummelt. Måten banken opererer på i dag, det veldig skummelt. Mm. Kanskje vi går mot en sprekk igjen, kanskje ikke. Vi prater veldig mye mer, men først så skal dere få høre litt grann om denne ukens sponsorer. Vi har som vanlig ukens Patreon denne uka her også. Mm. Og ukens Patreon denne uka Carlos Smultringen Tvihaug. Tvihaug. Tvihaug jo en helt rå mann. Han står på Facebook med arbeidsklær og cowboyhatt. Yes. Det jo ikke noe tvil om at Carlos Tvihaug en skikkelig arbeidskar. Nei, dette her en ekte mann. En mann som sannsynligvis tar seg en runk i grannmaskin. Det skal jeg love han gjør. Han så mannete at han har bilder av at han driver og graver stein og kjører traktor med stein og hele pakka på Facebook. Mens fitteglise fra øre til øre. Dette her en ekte mann. Vi så glad i han. Vi kjempeglad i han, og det en kraftplugg av en mann, altså litt brun han også. Litt brun, men jeg tror det litt sånn møkk. Altså han så hardbarket at når han dusjer, når han kommer hjem fra det mannsarbeidet han driver på med, ja. Så må han vaske badet etterpå. Det helt klart, hvis han ser ut sånn som han ser ut der nå, og kommer hjem, så tror jeg han såpass rå at han får kjæringa til å vaske badet etterpå. Ja, det tror jeg, og han må nesten vaske seg med stålbørste, for han dirty, han bærer stein, han bare skrur på traktoren når det går stykker ting. Han mann, han med stor M, og vi setter mann. Utrolig pris på at han har vært en av de Patreonsa som med og støtter oss. Mm. For å gjøre en lang historie kort når det gjelder Patreons, så en Patreon en person som støtter mannegruppa Ottar med et bittelite beløp hver eneste måned for å hjelpe oss med å dekke våre kostnader for å drive dette podcastprosjektet. Ja, og vi
evigt takknemlig for alt vi får inn. Vi har en liten buffer på dem. Vi vel 15 patrons nå. 15 patrons, det jeg skulle ønske det var enda flere, for da kunne vi gjort enda større ting og større prosjekter, og kanskje reist litt og hatt podcaster. Mm. Hvis du har lyst til å hjelpe oss videre med podcastprosjektet, så gå på patreon.com/mannegruppa8ar, og hvis du melder deg der som Patreon og gir en bitteliten slant hver måned, så gjør det at vi har litt friere spillerom til å gjøre større og mer spektakulære episoder på Mannegruppa Ottar podcast. Jøy. Vi har allerede hatt en episode med video, og vi har lyst til å ha fler og ha bedre kvalitet. Mm-hmm. Det på radaren. Vi vil også kanskje reise litt og dra og snakke med folk. Så det må vi få til, og vi kan gjøre det ved å få litt grann hjelp av deg på patreon.com. Men vi også som vanlig sponset av Staut Barberstue, yes, i Tønsberg, og hvis du lurer på hvordan jeg har fått det meget veltrimmende, flotte, røde skjegget, så kan du spørre gutta på Staut Barbershop hvis du stikker innom der. Det dem som har trimmet det for meg. De har også en egen produktlinje med skjeggoljer og skjeggbalms og alt som finnes. De hjelper dem å få fitteglise på plass. Rett og slett, og de kan hjelpe deg å få mye mer kvinnefolk hvis du har sånt stell på skjegget som jeg har. Klart det, de setter seg ned på knæret med en gang. Ja, da lander de nesten i fallskjerm utenfor huset ditt, ja, for å få seg et stykke av deg. Ja. Du kjører av veien. Rett og slett, altså, så det bare å dra ned dit. Du kan nesten bli like skjegg som meg om du bruker Staut Barberstue i Tønsberg. Jøy! Utenom det så er vi sponset som vanlig av Drøbak Parkettslipperi. Du riper, vi sliper, du finner dem på Facebook, det bare ta kontakt. Ja, stemmer. Vi er også sponset av advokatfirma Høyvang i Sandefjord. Så hvis du skulle få noen rettslige problemer eller noe bråk som du trenger hjelp til, så ta kontakt med dem. De er eksperter på barnefordelingssaker, og de vet godt om hvem vi i mannegruppa 8 er. Vi også sponset av et firma som heter gpsradar.no. Yes, det her gutta sine. De ordner sånn at du ikke driter ut i trafikken. Ja, for dem gjør at du ikke får bot når du kjører i trafikken. Og det viser seg at 8 av 10 nordmenn, de kjører innimellom litt for fort. Ja, jeg for eksempel, jeg kjører litt gris, og jeg kunne gjerne tenkt meg å vite at, ok, nei, vet du, snutten, de 3 mil oppe i gata der, liksom. Så hvis du skal ligge i 120 hele veien nå, liksom, så bør du begynne å tenke deg. Ja, og det hele går ut på at du monterer en enhet i bilen din som bare tar noen få sekunder å montere. Mm. Og denne enheten, den varsler om 98% av alle politikontrollene. Det alle mulige landeveier og sånn drittveier som du ikke tenker at snutten står på. Ja, overalt hvor de har kontroller i Norge, så varsler de sånn at det piper i radaren, og så gir den beskjed om hvor det varsling. Da det bare å begynne å bremse. Da det bare å begynne å bremse, og hvis den ikke gir deg beskjed, og det en kontroll, så dekker gpsradar.no boten for deg. Det helt rått. Så de har en botgaranti. Så med andre ord, etter at du har fått dette opplegget her, så det ingen flere bøter, det kan de garantere. Mm. De har også døgnbemannet senter som kvalitetssikrer all informasjon som går ut til gpsradaren din til enhver tid. Det rått. Og så har de 500 000 sjåfører som innvarsler hele tiden. Så dette her et kontinuerlig oppdatert system som funker som bare det. Det 100% lovlig. Det koster 199 kroner i måneden, og GPS-enheten koster 2,490. Men om du sender SMS med kodeord OTTAR til 2380, vil du få en månedspris på 99 kroner og GPS-enheten til bare 990 kroner. Det helt rått. Dette her høres kanskje litt smådyrt ut, men det kan bli mye dyrere dersom du får en bot i trafikken, eller i verste fall mister førerkortet. Så gå en tur inn på gpsradar.no og ta en titt. Og som vanlig vi sponset av gameon.no. Yes. De har det aller meste innen luft- og gassvåpen, friluftsutstyr, turklær, you name it. Mannegruppa Ottar medlemmer får 15% avslag hvis de bruker kodeord Ottar. Mm. Vi også sponset av Rallarservice. Det også gutta boys. Det gutta boys, og de har en hel haug av gutter ansatt i mannegruppa Ottar, eller fra mannegruppa Ottar. Yep. Så det jo en mansbedrift som mange skjønner. De har jo også kvinner ansatt, så det ikke en ren mansbedrift, men det jo sporarbeid det går i. Ja. Så det jo veldig hardt og mansdominerende arbeid, da, for å si det sånn. Hardt arbeid. Ja, gutta flytta nedover fra Narvik til Sandefjord, og de tar over, altså. De utvider, og det står stor respekt av hva de har fått til. Men da skal dere få høre litt grann mindre om våre sponsorer, og litt grann mer om Titanic og
Federal Reserve. Øy. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa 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 Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Og i dag så har vi fått besøk på nytt av selveste Petter Amundsen. Hallo, selveste. Ja, jeg må jo si det da. Jeg jo en stor beundrer av de tingene du har bedrevet med før. For eksempel kodeknekking. Ja, tusen takk. Men det jo ikke bare det. Og i like måte, jeg blitt stor fan av podcasten. Du har det, ja. Du hører på jævnlig. Ja, jeg hørte ikke på det før jeg ble invitert, men nå hører jeg jævnlig. Ja, det er godt å høre det, og vi får jo mye sånn tilbakemeldinger av folk som vi har liksom, vi har jo åpnet litt øyne for en del ting, etter at vi har for eksempel hatt klimarealistene inn, mannsforum. Vi har jo hatt mange interessante temaer, men i dag så er det ikke akkurat de tingene der det skal handle om. Det er jo, vi har jo med deg for å snakke litt grann om konspirasjonsteorier. Ja, og jeg fikk jo egentlig carte blanche her, fordi Aron og Kai sa det at kom tilbake og snakke om en konspirasjon, og da har jeg jo sett hvilken retning podcasten har gått, sånn som det ser ut for meg, at ok, det litt tull og tøys og litt sånn klassiske gutte-slash-manne-ting, men det også et samfunnsansvar her. Det har vært mannssaken og klimasaken, og Kari Jokkesson var inne og snakket om konflikten i Syria, for eksempel. Mm. Dette emner som ikke blir luftet overalt. Det stemmer som blir sluppet til her som ellers blir, om ikke aktivt holdt nede, men det fall veldig vanskelig å nå igjennom. Og da tenkte jeg, hva viktig å snakke om? Og hva det som kan være litt gøy samtidig som det viktig? Og da tenkte jeg at hva om jeg kombinerer Titanic og forliset til Titanic med det største bedraget i vår historie, og det et tema som høyst aktuelt, og jeg har testet det på noen, og for eksempel min lokale kjøpmann, jeg har en lokal Rema hvor det en veldig hyggelig fyr som heter Victor, og jeg nevnte jeg skal på Ottar og snakke om Titanic. Åh, så kjempekult, ja, drittkult, han har bygget seg sin egen modell av Titanic, hvor vi sånn skåret gjennom, hvor vi ser alle skottene, og hvor isfjellet traff, og så videre, sånn, ja. Så kjempekult. Så jeg tenker, det kan være en ramme for historien, og dette noe som jeg ble gjort oppmerksom på gjennom en annen utmerket podcast, og det Konspirasjonspodden, hvor jeg også har vært gjest en gang. Stemmer det, den har jeg hørt. Ja, og de snakket om Titanic-forliset. Så jeg tenker at hvis man interessert i den biten av det, så vil nok det være best å gå inn på konspirasjonspodden og lytte på den, for de vil nok gå dypere ned i den biten. For meg så det mer et springbrett inn i det jeg egentlig har lyst til å snakke om, selv om det detaljer rundt Titanic som jeg synes viktig å få frem. Selvfølgelig. Titanic i seg selv har jo en del konspirasjonsteorier bak, da. Og jeg vil anbefale alle gutta som hører på nå til å faktisk gå til en av våre konkurrenter som heter Konspirasjonspodden. De på iTunes, Spotify og egentlig alle steder du kan høre podcast. Der har de en episode som jeg lurer på i sesong 3, hvis ikke jeg tar helt feil, som heter Titanic, da. Og der går de, som Petter sa, veldig grundig til verks og forteller på en veldig grei måte altså, hvilke teorier som kan være bak Titanic, for at det mye som skurrer der, altså, rett og slett. Du hørte senest på den podcasten i stad, du? Jeg har hørt den 2 ganger, ja. Altså. Ja, jeg har hørt den 3. Ja. Og litt av det jo på grunn av at vi skal prate om det i dag, så det greit å ha fakta på bordet. Ja. Men jeg har jo også sittet litt denne uka her og sett på YouTube-klipp som ikke har noe med konspirasjonsteorier å gjøre, og bare for å få fakta på bordet. Da. Mm. Når vi snakker om Titanic, så det jo mange ting her som litt spesielt. Da. Jeg vet nesten ikke hvor vi skal begynne engang, for at på den tida her så kunne du jo komme unna med ganske mye. Altså, vi snakker jo i starten av 1900-tallet, det var vel i
båten ble vel begynt å bygge I 1909 eller et eller annet, var det ikke det, noe sånt nå? De skulle lage tre skip som skulle være praktisk talt like, så det tok tid, det var Olympic og Titanic, og så hadde de et tredje skip som først ja, de tenkte å kalle det for Gigantic, men det ble Britannic, så ja. Det var kanskje litt vel stort det der andre navnet. Men ja, det var absolutt en tid hvor man kunne slippe unna med mer enn man slipper unna med I dag på grunn av overvåkning og en oppsøkende presse, men Titanic jo full av drømmer og denne tanken på luksusliv og orkester som spiller på vei inn I døden og hvordan menn var virkelig menn hvor de aksepterte å gå I døden for at kvinnene skulle få plass I livbåten. Jeg tenker på det I forhold til mannsgruppa Ottar, så jo det et viktig element at det var så mange flere menn som druknet, eller de frøs ihjel, enn det var kvinner, nettopp fordi at det var kvinner og barn først. De sto galant av og lot være å gå I livbåt, og han, James Bruce Ismay, som var leder av The White Star Line, han var med på denne ferden, som begynte 10. april I 1912, og han kom seg ombord I en livbåt og reddet livet, og det ble hans bane. Han levde med skam resten av livet fordi han overlevde Titanic. Stemmer det. Altså, så dårlig stell var det hvis det var damer som ikke ble med fordi at du ble med ja. Selv som mann. Det var ikke han som var fra Japan det, nei. Nei, han her var leder for White Star Line. Og det jo noe ja, som kommer inn som et element I, om hvis vi skal gå disse konspirasjonsteoriene litt på klingen, hvor ville han ha blitt med I båten hvis han visste at det var så stor skam forbundet med å overleve? Altså, det er noe, et av de første bildene som kommer som en mulig anti. Fordi det som poenget til denne podcasten som konspirasjonspodden hadde, det var den teorien om at de to skipene Olympic og Titanic hadde byttet plass. Så det og byttet identitet. Sånn at det skipet som gikk på Isfjell natt til 15. april var Titanic, men at det var Olympic som sank. Og grunnen til det var at Olympic hadde fått flere skader I løpet av den korte tiden den hadde kjørt rundt. Altså det var den første av de tre søsterskipene. Så den hadde allerede vært I trafikk et års tid. Og blant annet så var det en kollisjon med et krigsfartøy som laget et hull I siden på den. Og det påstås at den skaden ble så omfattende at hele skroget ble skjevt, at kjølen ble skjev og at dette var uopprettelig og den ville aldri kunne bli forsikret på vanlig måte og selskapet hadde økonomiske utfordringer, de hadde bygget eller holdt på med tre store skip, derfor så fant de ut at nå endrer vi identitet og la vi Olympic bli Titanic omvendt og så får vi kaptein Smith. Han hadde for øvrigt samme type skjegg som du har, Kai. Takk for det. Klassisk. Veldig stilig anledning tema. Ja, du må si det. Ja. Og at han skulle da dundre full fart på nattestid inn I isfjellene, og at båten skulle synke. Og så var det også en tanke at det var et annet skip som het Californien som ventet ute I isødet, for Californien var også eid av samme mann som hadde aksjemajoriteten I The White Star Line. J.P. Morgan. Eller beryktede J.P. Morgan. Det stemmer. Han, ja. Og at han hadde avtalt dette på forhånd, at kaptein Lord skulle kjøre til isfjellet, eller isfeltet, vil jeg ikke si, for det var masse isfjell og mye drivis som bare fløt som et teppe rundt der ute. Og han skulle bare ligge der og vente, og skulle plukke opp passasjerer fra det synkende Titanic, og det sies også at han hadde ombord I dette skipet, at han hadde tusenvis av ullgenser og ullpledd, sånn at ja, det er veldig spesielt at det ligger en båt, altså Californien,
og venter nesten på at noe skal skje med Titanic. Man kan jo begynne å lure på om... Klart, hvis du vil spinne en teori rundt det, så det veldig fristende. Ja. Men så begynner man å se på hva det som fakta her, og dette med ullpledd og ullgensere, så vidt jeg har sett, så ikke det dokumentert noe sted. Ja, for det var vel kull som dokumentert at den bar? Altså, de hadde jo med seg kull over, men det jo litt rart at Kalifornien var et lasteskip først og fremst. Mm. Det hadde plass til 47 passasjerer, og på Titanic så var det 2500 pluss. Du hadde vel egentlig ikke strengt tatt fått plass til alle mann der. Det hadde jo veltet. Ja. Så det jo en ting, og en annen ting jo det at Kalifornien hadde stoppet etter et isfjellet på nattesiden fordi at kapten Lord turte ikke å kjøre videre og bare ventet på dagslys, han kunne se ordentlig. Ja. Det var grunnen til at han lå der, kom fra den andre siden. Så den biten der, den forsvinner jo egentlig som et argument da. Altså du kjøper ikke den med at Californien var på samme posisjon på grunn av at den skulle liksom redde passasjerene fra Titanic for en planlagt synking liksom? Nei, det rimer ikke i det hele tatt, så det er høyst usannsynlig, og der det jo en liten feil i konspirasjonsbåten, vi snakker om et stort passasjerskip, for det var ikke noe stort passasjerskip, det var jo først og fremst et fraktskip som også hadde mulighet til å ta noen 40 passasjerer. Ja, det er jo ingenting. Og så har du da denne saken mot han godeste kaptein Lord, fordi hvis han var bedt av JP Morgan at han skulle assistere det synkende Titanic, så gjorde han den dårligste jobben ever. For han hadde ingen kyndig radiotelegrafist som kunne passe på. Hans gode mann hadde turnt inn for kvelden. Det var en nybegynner som satt der, og det apparatet som de hadde i Kalifornien, det var magnetdrevet, og du måtte trekke det opp manuelt for at det skulle virke. Og han som satt der, han hadde ikke trukket det, han visste ikke det, så han tenkte, ja, her var det å stille. Mm. Og så begynte de etter hvert å se raketter, for de var så nære Titanic at de så nødraketter som ble fyrt opp. Og de lot være å undersøke, og kaptein Lord, han fikk en alvorlig skrap i ettertid, og han prøvde å renvaske seg til den dagen han døde. Ja. Så hvis han egentlig skulle han bli sendt ut for at han skulle plukke opp folk fra Titanic, så har han bommet så utrolig, og han har altså han kunne jo da ha valgt å leve et langt liv i skam bare for å beskytte JP Morgan, men jeg tror ikke på det, altså JP Morgan døde jo i 1913 året etter, ja. Så hvorfor skulle han da fremdeles holde munn om det plottet han var med på selv? Etter døden til JP. Det rimer ikke det hele tatt. Så han levde i største skam i mange år. Han døde i 1962, så det mange år med skam. 50 år med skam. Fordi at han ikke responderte da han så nødrakettene fra Titanic. Ikke fikk vekket radiotelegrafisten som kunne saken sin for å sjekke hva det for noe. Og de har funnet ut, altså folk som har studert dette, at ca. 300 mennesker færre ville gått ned med Titanic. Hvis han hadde fulgt med litt i timen. Den største løgnen kom jo med en gang, altså at Titanic skal ikke kunne synke. Ja, den største løgnen ever. Ja, det er et godt poeng her. Og når de reklamerte for den naturen, da, så var det jo veldig mye snakk om at det var ikke mulig å senke Titanic. Nei. Det fikk de jo ganske fort svar på, for det var vel 5 dager ut på første turen hvor han traff dette isfjellet. Hybris av ypperste klasse, så fiffa meg. Ja. Ja, men hadde skottene vært litt høyere, så hadde antagelig gått, men vannet rant jo over. Ja. Så, nei, jeg tror det var et virkelig kjedelig uheld. Jeg tror ingen av de som var ombord hadde egentlig sett for seg at dette skulle skje. Men hvis vi tar over den der switch-teorien, bare for å parkere den, så har man jo funnet det vraket av Titanic. Det stemmer, det ligger vel på sånn 4000 meters, 3800 eller sånt. Det sånn, tenk på den der klokkepodcasten som dere hadde, ikke sant? Med sånn Deep Sea Rolex og sånt, det er for å teste dette her. Ja, jeg har jo en på 600 meter selv, den hadde jo gått i stykker. Den hadde gått i stykker. Men Deep Sea, de har en på 12000 meter, bare for å spore litt av, men
men ja, den hadde klart det lite grann. Ja. Den kunne vært med ned til, til Titanic. Ja, men da, da har du jo filmet masse, og det til og med en IMAX-produksjon som Disney har laget, sammen med James Cameron, som laget den store Hollywood-filmen i 97, som var for så vidt min introduksjon til Titanic. Jeg elsket det filmen, det var så flott laget. Når vi jeg må bare ta en fact her, en fun fact. James Cameron, han har faktisk laget en versjon av Rolex Deep Sea-klokka. Som blå skive. Yes. Så der har du den nå, men ja, fortsett. Ja. Jeg Rolex-entusiast. Ja, jeg så du hadde en på hånden her I sted. Ja, ja jeg har to Rolexer, men ja, en gull og en I Datejust. Ja. En stål som jeg bruker til. Ja, søndag, jeg burde egentlig hatt den andre, men... ja, den den lekker den der også. Den klassiker. Hvilken årsmodell det, bare for å spore? 1991. Uff, ja, det lekker klokka, altså. Så, ja, den med sånn engine-turned bezel og jubileumslinke. Den, ja. Den fungerer veldig klassisk, så har jeg en Day-Date fra 78 ja. Med mahogny skive, den kul. Oh, ja, det lekkere klokker. Ja, lekkere klokker. Jeg er jo glad I litt større klokker, men nå har jo Datejust kommet med en på 41 mm. Ja, du har jo litt større håndledd enn det her. Ja, også, jeg 36 mm til lenger da. Ja, den her 45,5, men den her også sånn monsterklokke. Jeg har mange som litt mindre enn den her også, men jeg liker litt sånn, jeg jo en sånn person full av tatueringer og skjegg, og da passer det dårlig med en liten klokke, føler jeg. Jeg litt mer sånn for fint vestkant. Tror du det finner noen klokker på Titanic nå, som fortsatt kan funke? Ikke funke, men det ikke jo helt sikkert med noen gullklokker nede der, så det ligger litt noen Patek Philippe lommer og sånn. Tenk deg å finne en av de. Ja, det kan nok renses kanskje med, jeg vet ikke hvor mye... Saltvann vil tære på det. Det var jo forskjellig materiale. Ja, bare begynne å dykke det. Ja, men når man snakker om verdier på denne båten, det ble jo tatt ut en del verdier av Titanic dagen før, eller samme dag som den skulle ut og seile. Ja, JP Morgan tok ut noen bronsestatuer. Og det der jeg tenker at hvis det sånn at, altså bare la oss parkere det switch-greia, fordi ja. Da de fant vraket, så kunne de også se på identifikasjonsnumrene på båten, og alt som nede har nummer 401. Ja. Og det Titanics nummer. Stemmer. Og hvis man drar til Alnwick I Nord-Irland, skrives Alnwick, jeg var oppe der I forbindelse med filmingen av Shakespeare-serien. Stemmer. Vi var ikke innom det hotellet, White Swan Hotel. Der mye interiøret fra Olympic som ble auksjonert bort, og der står det 400, som Olympics nummer. Mm. Så det sies at det var noe interiør med 401, men det ingen som har vist det. Det også sånn rykte som går. Ja. Så vi bare parkerer, og ikke noe switch. Nei, det jeg enig I. Men så kommer det altså det som kan være noe. Ja. Fordi JP Morgan skulle egentlig være med på denne ferden over. Mm. Han bailet ut han. Aha, ja. Han gjorde det. Han gjorde det, og påstod at han var syk. Og, ja. Og det var noe tydeligvis ikke, fordi han ble observert I god form andre steder, kort tid etter. Og han fikk også fjernet noen bronsestatuer som han hadde skaffet seg, som skulle til USA. Syv stykker, ja. Tatt dem ut av skipet. Det suspekt. Ja, og familien til han Bruce Ismay, som ble med og som levde I skam fordi han overlevde. Han var så frekk at han overlevde. de droppet også ut I siste liten og der altså da en mulighet ligger at den ekte Titanic faktisk skulle offres for det større mål for JP Morgan å få laget den tredje sentralbanken I USA, The Federal Reserve. Stemmer det. Og grunnen til at dette kan ha skjedd på ganske kort varsel, det det at en mann som ble med Titanic, og var rikeste mann ombord, var John Jacob Astor den fjerde. Mm. Og vi vet at John Jacob Astor den tredje var en ivrig motstander, altså faren til han som var på båten, var en ivrig motstander av innføring av nok en sentralbank I USA, fordi det hadde gått så gærent I tidligere gangen om lært av historien. Men JP Morgan var veldig for dette, som vi kommer tilbake til. Men han, godeste nummer fire, John Jacob, han hadde giftet seg med en veldig ung dame, Så hun var, jeg tror hun var under 20 år, hun var 18 år eller sånn da de gifte seg, og hun var vel 20 år gammel på det tidspunktet her, og selv så var jo han rundt 50.
Og hun var blitt gravid mens de var i Egypt og hadde ikke lyst til å føde barn i Egypt. Så derfor så dro de tilbake i ganske, om ikke hui og hast, men de oppdaget at de kunne få slengt seg med Titanic. Mm. Så de hadde reist over, så vidt jeg husker, med Olympic. Oh, ja. Og så søsterskipet Titanic skulle dra tilbake på sin jomfrutur 10. april, og de fikk slengt seg med. Og der kommer kanskje den siste liten saken. Ja. At JP Morgan tenker, aha, her har vi en mulighet. Fordi hvis han var som sin far og superrik, for JP Morgan var ikke egentlig så veldig rik, han etterlot seg 80 millioner dollar, og da sa Rockefeller, jøss, jeg trodde han var rik. Ja, det hørte jeg, ja, stemmer. Det sier litt om egentlig hvor mye penger Rockefeller-familien hadde da. De kan bare trykke opp pengene. Ja, ja. Så, ja. Men i hvert fall så ville han veldig gjerne ha denne sentralbanken, han godeste JP Morgan. Så da kunne det vært sånn at han sier, ok, båt er båt, vi har jo to til av sorten, ja. Den er jo tross alt forsikret. Vi har livbåter til damene, vi har ikke livbåt til herrene. John Jacob Astor er en offiser, han er en mann med ære. Han vil ikke gå i livbåt, han kommer til å gå ned med båten. Ja. Kald beregning. Det er selvfølgelig å tillegge ham en veldig ondskapsfull plan, men når man ser på effekten av hva The Federal Reserve har avstedkommet senere, så blekner Titanic-forliset og de 1500 menneskene som døde der. Så man kan ikke bevise det, Nei. Men i forhold til switch-teorien, den kan man motbevise faktisk, for den faller på sin egen urimelighet. For eksempel styrhuset til Titanic hadde en flat front, og du ser at det vraket som ligger der har en flat front. Olympic hadde en kurvet front på styrhuset. Det stemmer, det stemmer. Det kan du ikke switche om, det er ikke bare å male om litt her og der. Nei. Så vi glemmer den, men vi holder det åpent, denne muligheten av at JP Morgan kan ha offeret skipet sitt, og John Jacob Astor den fjerde, pluss så er det to andre herrer som også nevnes, en som heter Isidore Strauss, som var eier av Macy's shoppingsenteret. Hvordan han stilte seg til Federal Reserve, det sies at han var motstander, men jeg har ikke sett noen dokumentasjon på det, og så var det Guggenheim, som var familie med disse, det var broren han som laget det Guggenheim-museet, som etter hvert fikk noen forskjellige grener, både først var det i New York og så, var det Bilbao, jeg tror, eller Madrid, det er i hvert fall i Spania. Ja. Ja. Så disse gutta, de representerte masse penger, og de døde alle tre, og de døde med stil. John Jacob Astor, han fulgte sin gravide kone til livbåten, og sa sånn, it will be perfectly all right, my darling, we'll see you soon, ikke sant? Og man visste at han kom til å dø. Ja, men det som er så rart, altså hvis du ser, nå sporer jeg litt av igjen, da, men hvis du ser på mannsrollen i dag, da, så har det blitt sånn likestilling, likestilling, likestilling. Ja. Men hva, det om å kunne få lov å være gentleman, det mener jeg er litt sånn savnet greie, da. Menn må jo få lov å være ekte menn. Det er ikke innenfor det lenger nå. Nei, hvis du lokker opp døra for en dame, så er det sånn, ja, hva behager? Ja. Ja, da blir du jo krenka. Ja, noen blir jo krenket av det. Ja, så jeg vil jo si at Titanic var jo stappfull av ordentlig mannfolk, da. Det var det. Da var menn virkelig menn, og hvis du ser på mannens rolle som en som skal beskytte kvinner. Mm. Men det er jo ikke sånn nå lenger. Ja, hva skjedde? Nå er det jo en kamp mellom kjønnene. Jeg tenker det er veldig trist at det har blitt sånn, men på en måte så er det på en måte bra for menn at de på sikt kommer til å leve lenger. Men, ja, levealderen er jo veldig lang. Men du ser på hvordan forholdet er mellom dødsfall på arbeidsplassen, så det finnes jo nesten ikke blant kvinner, men det er mange menn som dør på jobben. Ja. Og i krig, hvor mange menn dør i forhold til kvinner. Så, ja. Så menn blir oppdratt, for før ble oppdratt til å kunne falle fra. De var en ressurs som kunne mistes, mens kvinnene var umistelige. Ja. De representerte ned eggene, fremtiden, nye barn, nye muligheter. Men når det gjelder den likestillingen, så virker det som det er veldig kamp om
likestilling på de områdene hvor det ikke er en, en byrde, da, hvis du skjønner hva jeg mener. Alle vil ha likestilling helt til du blir innkalt til militæret. Skjønner du hva jeg mener? Ikke for å kaste noen under bussen. Jeg elsker alle kvinner, og jeg, men jeg synes det har kanskje gått litt langt. Jeg mener at kvinner må få lov å være kvinner, og det en del ting som dem mye flinkere enn oss til. Og selvfølgelig finnes det unntak, og det en del ting som menn mye flinkere enn kvinner til. Og man må kunne få lov å... For det snakk om interesser, ikke sant? Vi født forskjellige, og de interessene må vi få lov å ha for oss selv, ikke sant? Det noen ting som skru biler. Gjennomsnittet menn jo flinkere enn gjennomsnittet kvinner til å skru biler. Mm. Og jeg vil jo kanskje påstå at gjennomsnittet av kvinner flinkere til å strikke, eller drive med barn, eller sånne ting som dem bryr seg. Omsorg, de jo veldig naturlig gode på omsorg. Og se pene ut. Vi ikke så gode på det. Men nå har jo menn begynt å sminke seg, så nå tar vi dem igjen vi også, da, for å si. Det et yrke hvor, som vi ser på som virkelig kvinneryrke på en måte. Det frisør. Er det ikke det? Ser på, ikke sant? Men barnebarn min mann. Ikke sant? Ja. Og verdens beste frisør har også vært mann mange ganger. Og så årets kvinne 2018 var jo til og med en mann. Så da kan man jo, det var jo han, hva heter han der, Kardashian-mannen igjen? Ja, det var der Eurovision. Nei, han der... Bruce Jenner? Eller? Ja. Caitlyn Jenner. Ja, og det sier jo litt om verden da. Det sier jo litt om verden, og nå... Ikke for å tråkke på transmennesker eller noe sånt nå, men det har gått litt langt nå med mange av de tingene her. Titanic, på den tida der, så var menn, kvinner var kvinner, og stor respekt til alle de mennene som gikk ned med båten for å beskytte kvinnene, og det jo kanskje, altså, det jo veldig langt fra vårt samfunn i dag, men litt tilbake dit kunne jeg tenkt meg da. Jeg tror vi kommer dit, og jeg tror også at selv om kvinner ønsker å kunne gjøre samme karriere i arbeidslivet, så er det jo deilig hjemme i et forhold at mann fremdeles mann. Altså en sånn der pinglemann som, ja, vi så det jo i den der parterapi som har vært på NRK. Det stemmer det. Ja, han der Kjell... Komikerne. Ja, ikke sant? Han parodien på Hareide. Ja. Så det er det verste som er. Du orker ikke, klarer ikke. Du må ha en mann som i hvert fall står opp for seg selv, om ikke annet, og helst bør han stå opp for sin kvinne også. Ja. Du kan ikke gå i slåsskamp for nødvendigvis å slå ned en som legger han på dama di, men altså, det er, du skal beskytte din kvinne. Ja. Men når alle snakker om at vi lever i et sånt patriarki og sånt nå, men se nå på for eksempel regjeringen i Norge da. Herregud, er vi et patriarki? Det jo tre sterke kvinner som styrer landet vårt akkurat nå. Og så kommer Olav Bollestad inn, og så får du fire av samme sort. Ja, og jeg tenker sånn, og han Hareide da, han var jo alt annet enn en patriarkisk mann som satt der på toppen og styret. Mm. Han ble vel Pinocchioa rundt omkring på det kontoret, heter han ikke klarte, eller... Ja. Nei, det en illusion, men det brukes for å slå politisk mynt og få makt for kvinner, eller patriarkat-argumentet. Jeg mener det ikke holder i det hele tatt. Ja. Nei, ikke det hele tatt. Og heller ikke opp gjennom tiden, for hvis du ser på menn før, de jobbet i gruvene og fikk svarte lunger, og de døde som flyr, for å jobbe for kvinnene. Altså, de hadde forskjellige oppgaver, men det var ikke sånn at den ene var bra, den andre var dårlig. Kvinner har jo vært tilbedt til alle tider. Ja, og i hvert fall i det vestlige samfunn. Det jo selvfølgelig andre deler i verden som har et litt annet kvinnesinn enn oss, men altså, du ser jo bare sånn som Titanic i starten av 1900-tallet. Det jo nå over 100 år siden. Vi satt jo kvinner på en pedestal. Alle elsket jo kvinnesinne og døde for dem. Ja, nettopp. Og du ser på krigene. Vi kriget jo for å komme hjem til kvinner og barn, og vi skånet dem for krigen. Mm. Nå det så mye kamp om likestilling at vi sender kvinner rett inn i krigen. Hva skjedde med verden? Sånn tenker jeg noen ganger da. Og når du ser litt på det med økonomi også, så det sånn at kvinner må jo nesten jobbe i dag for at vi skal få en husstand til å gå rundt. Nettopp, og der kommer The Federal Reserve inn, hvor det blitt sånn, fordi at pengene har mistet sin verdi. Ja, så, vi, og, så i og dag... Så må vi, ja, jeg prøvde å bo... Jeg bodde 10 år alene etter et samlivsbrudd. Det de 10 hardeste årene i mitt liv rent økonomisk. Det var hver eneste måned var en kamp om kronene. Og da bare forsto jeg ganske fort at å bo alene i Norge eller et vestlig samfunn i moderne tider, sånn skal det ikke være, men
hva skjedde med pengene våre? For hvis du ser på 50- og 60-tallet og tilbake I tid, så kunne vi jo leve med, med mor hjemme som vaska og styra, og far var ute og jobba. Hva, hvordan gikk det så gærlig? Ja, man kunne kjøpe hus på ja. En inntekt. Klart, hvis man sier at vi har det så mye bedre nå, men hvorfor har vi det så mye bedre nå? Det fordi at vi har blitt veldig flinke til å utnytte ressursene superbra. Ja. Og vi har fått elektronikk som kan hjelpe oss. Men hvis du ser på de varene som fremdeles tar lang tid å lage, for eksempel som et hus, hvis ikke du skal drive og jukse og lage plastikkdører og plastikkvinduer, ja, altså, hvis du skal gjøre det ordentlig, ja. Så blir det for dyrt. Skal du lage et hus på gamle måten, det blir alt for dyrt. Hva det som har skjedd? Hvordan har dette... Arbeidskraften har blitt sånn? Ja, vi må gjøre, men det jo en dag, da kommer vi nettopp til det sentralbankvesenet som det store bedraget. Ja, men penger, hva penger blitt, hva penger var og hva penger blitt, og hva den nye formen for penger har kunnet gjøre det 20. århundret til et sammenhengende krigsmareritt. Ja, det med krig genererer jo på en måte penger. Ja, det blitt sånn. Ja. Det blitt sånn, for i riktig gamle dager så kunne du ikke gå til krig hvis ikke du hadde masse penger selv. Nei. Og da kunne du tilby, ja, til kongen, jeg har masse penger, jeg kan hjelpe deg med å gå til krig, men til gjengjeld så skal jeg ha privilegier på import eller et eller annet, sånn at jeg skal importere silke eller vin, eller, altså, sånn at du kunne få something for something. Altså, selvfølgelig. Du byttet det, eller at du krevde inn skatt, og det var veldig upopulært, så du kunne ikke egentlig gå til krig hvis du ikke hadde folk med deg eller at du hadde økonomisk backing. Nei, men nå så satte man opp, eller man satte opp bomringen for 30 år siden, det var ingen som spurte om det var greit da. Nei, nei. Det litt annerledes. Ja. Nei. Hvis det før I tiden folk ble satt seg til motverge, og nei, det vi ikke interessert I, nei vel, da fant de en ny måte. Ja, men det virker som mye av det som har skjedd da, hvis du ser på utviklingen, hvis du ser på penger da, så, for at det har jo skjedd veldig mye på kort tid, hvis du tar utgangspunkt I Titanic sin tidsalder, ja. Så hadde vi jo penger. Altså, da hadde vi penger I hånda, fysiske penger. Mm. Hvis jeg hadde spurt Aron, hvor mye penger har du I lomma, eller deg, hvor mye penger har du I lomma, så har de fleste har jo pengene sine på konto. Mm. Og det jo en vesentlig forskjell, og det jo vesentlig mye lettere å trikse når penger digitalt enn når man har det I lomma eller I hånda. Ja, jeg pleier å be om å få betaling I kontanter for å være med på å holde kontantene levende. Ja. Takk det samme. Fordi det øyeblikket alle kontantene forsvinner, fordi politikerne snakker om det, ja, vi må gå mot det kontantløse samfunnet fordi at økonomisk kriminalitet og menneskehandel og alt sånt, ja. Så videre. Det jo edle mål, men likevel så kjører man frem en ting for å kunne oppnå noe annet. For det øyeblikket kontantet forsvinner, så har du mulighet til å innføre en negativ rente. Ja. Sånn at hvis du mister penger, som når du har dem I banken. En ting at du går I, la oss si, det går I null, og så betaler du litt grann gebyr bare for det praktisk å kunne bruke VIPs og betalingskart og sånt. Ja. Men når det plutselig blir noen flere prosent hvert år som går til banken for at du lager pengene der, så tenker du, nei, jeg kjøper meg heller en safe, og så har jeg pengene hjemme i safen. Ja. Ja. Og så lenge du har kontanter, så kan ikke negativ rente I noe særlig grad bli innført, men når kontanten forsvinner, så vi prisgitt bankvesenet og politikerne som holder dem I hånden på en helt annen måte. For så jeg veldig opptatt av å fremdeles kunne ha kontanter. Ja, absolutt. Og det sørgelig, for jeg dro for eksempel til Kleivstua, som et veldig hyggelig sted, og hadde med meg en liten bunke med 500 lapper, fordi at... ja, jeg har halvkontanter liggende, ja. Ikke mye, men litt rand. Det sånn liten hyggebunke med kontanter. Hvis jeg, ja. Hvis jeg spiller litt her og der, og så det noen småbeløp som liksom under sånn skatteplikt, ikke sant? Så, så blir det sånn liten, så drar vi på tur eller spiser. De nektet å ta imot kontanter. Men det tvunget betaling, men ja. De nektet, sånn, nei. Men er det lov? Ja, egentlig det ikke lov, men det hjalp jo ikke, så var det som om, ok, fremme kortet da. Og ja. Ja, nei, jeg husker det var en stygg sak I avisa om dette her I Sandefjord, som min nye hjemby nå, hvor det var en kid, kanskje 10 år, som hadde spart til en leke, da, som var sånn 72 kroner eller sånt nå. Og når en unge da sparer, så blir det ofte selvfølgelig ikke 50-lapper, da det kronestykker det går I, og femmer og sånt nå. Mm. Og da prøvde denne 10-åringen å betale med masse små mynter, og da fikk de nei I kassa, det her kan ikke vi ta imot, det alt for smått. Og, mm.
Og da gikk jo dem til avisen, og det ble jo stor sak, og det her jo ikke lov. Men jeg tror det en grense på antall myntenhet, altså hvor mange mynter du kan komme med. Ja. Det tror jeg faktisk står i loven, at du kan ja. Ikke overså så mange. Ok. Ja, det er et eller annet der, altså, ja. Du er sikker mot den ja, der kommer med sparebøssa. Ja, det er fjernt at du kommer med 72 kroner, og du får nei. Ja, en barn i lekebutikken. Ja, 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 men den saken her, de måtte jo legge seg flate i den lekebutikken ja, på Sandefjord. Og, ja, så det var jo en ansatt der som bare var lat, da, som ikke gadd å telle 72 kroner. Ja, jeg håper ikke han jobber der lenger, eller hun? Nei, sikkert ikke. Det har vært noen skiftinger der på det senteret, sånn sett. Så det, men allikevel, det sier litt om samfunnet vårt, egentlig mer enn det sier om lekebutikken. Men det begynte for alvor dette problemet for cirka litt over 300 år siden. Kanskje dessverre litt tidligere med sin svenske riksbank, som var kanskje den første sentralbanken, men i 1694 så kom den engelske sentralbanken, Bank of England, og Etter det så har det vært krig halvparten av tiden. Ja. Fordi det sentralbankvesenet gjør, det gjør det muligheter for myndighetene til å trykke penger etter det de anser deres behov. Ja. Og det betyr at det lett å finansiere en krig i forhold til hva det tidligere var. Men når du trykker penger, er det noe verdi i bånd? Skjønner du hva jeg mener? Er det noe gull? Er det noe de kan, må man ha noe i bånd for å lage penger? For kjapp pengehistorie, bare ja. Veldig, veldig, ja, veldig kjapp. Det begynte med bytte, at man byttet vare for vare. Caps mot kaffekopp eller sånn. Ja. Ja. Ku og ku. Ja, ku, det begynte med ku, faktisk. Ja. Ku, pecunia, ja, det jo penger på latin, og det har vist nok med krøtter å gjøre. Byttehandelen, også et vers fremtid, det funker ikke, så man prøver å finne på andre ting, og etter hvert så har de fleste samfunnene landet på at gull og sølv det som gjelder, fordi at det vanskelig å finne det. Det holder veldig godt på kvaliteten sin. Gull blir jo ikke skjemmet, og sølv oksiderer litt, men altså det funker. Så gull og sølv har vært pengeenheten i gamle dager, begynte sånn cirka 600 år før Kristus. Mm. Og de gangene man har prøvd å jukse på pengene, at for eksempel så penger riflet i kanten, og det gjorde man for å kunne se at ikke man drev å klippe av litt, tok en liten sneis der og en liten sneis der, og sånn at det kunne, la oss si du hadde 20 små sneiser av en mynt, så kunne du lage en ny igjen. På den måten så vannet du ut pengemengden, og det ble til det som vi kjenner i dag som inflasjon. Ja. Og inflasjon jo det som gjør at det går skikkelig dårlig. Inflasjon en skatt som veldig få tenker over, men som alle betaler, og i særlig grad folk som ikke har gjeld. Mm. Folk som ikke har en egen bolig, som leier en bolig, altså de som lavest på samfunnsstigen, de blir rammet hardest av inflasjonen, fordi hvis du har mye gjeld, så inflasjonen ganske brukbar, fordi hovedstolen på gjelden blir jo mindre relativt sett i forhold til hva pengeenheten Ja, selvfølgelig. Men de som har minst, de blir rammet hardest av inflasjonen. Ja. Og den inflasjonen kommer av at det blir stadig mer penger i systemet, og det Man tilsatte uedle metaller til, altså blant annet kobber i gull og sånn, og på den måten så fikk du flere mynter, og de samfunnene som gjorde det, de gikk ad undas alle som en som prøvde seg på det. Så hvis man har klart å binde seg til en begrenset pengemengde i form av en gullstandard eller en sølvstandard, så har det stort sett gått bra, ja. Men fristelsen blir for stor. Og sånn som pengesystemet i dag, så har vi ikke lenger noe gull eller sølv som i bånd. Men du nødt til å ha noe, altså du har debit- og kreditsiden. Du kan ikke bare trykke penger, du nødt til å ha noe på den andre siden i regnskapet. Selvfølgelig. Og sånn som dette begynte med pengesedler, var at gullsmedene tok imot gull og lagret det, fordi de hadde seifer og kunne gjøre dette trygt. Og så de som da kom med noen gullmynter, de fikk en kvittering tilbake, og den kvitteringen etter hvert ble veldig praktisk, at man kunne rett og slett bare bruke kvitteringen og bytte den seg imellom, i stedet for om man gikk til gullsmeden og hentet du gullet, så var det like greit at ok, du kjøpte en hest, ja her har du en kvittering på 4 gullmynter, du kan gå til Olsen gullsmed, ikke sant? Og sånn begynte pengene da, det en kvittering på noe som man har betalt inn, og de gamle norske pengesedlene stod det for eksempel 5 kroner guld. Ja, stemmer det. Og det betød at du kunne gå til banken og si at «Nu, min herre, jeg vil ha 5 kroner i guld». Og det
Det kunne man gjøre helt frem til 1930-tallet I Norge og også I USA, men siden så forbindelsen til gull først sluppet delvis gjennom såkalte Bretton Woods I 1944, og så helt I 1971 I forbindelse med Vietnamkrigen da Nixon kuttet forbindelsen til gull fullstendig, og da, siden det gått av skaftet. Men hva har man balansert det mot I stedet for? Mm. Altså, hva, når penger da ikke lenger gull, hva penger? Og det det veldig få som vet, og jeg kan bruke meg selv som et utgangspunkt her, at jeg for et par år siden så ante jeg ikke at det var sånn det var. For jeg trodde at det må jo være noe som backer disse pengene, at det kanskje var noe med metallverdien I disse her 20-kroningene, kanskje det noe, eller altså, det var sånn helt naive, dumme tanker. Ja. Men så viser det seg at det ikke engang ingenting I bånd, det mindre enn ingenting. Fordi det pengesystemet og det har kanskje dere sett på siden vi snakket om det. Litt grann siste uka. Jeg må innrømme at jeg har vært som deg I alle år I mitt liv, så har jeg ikke egentlig skjønt hva I bånd. Jeg vet jo at I gamle dager så hadde de gull I bånd av en bank og sånn, men det sier jo seg selv at det litt grann old school. Jeg har ikke helt skjønt hvordan det fungerer nå. Nå ikke engang penger I banken. Nei. Det gjeld. Ja, penger gjeld. Ja, det har blitt sånn. Ja, men det som skjer, hvis du tenker på regnskapets pluss og minus, altså debit og kredit siden, så hvis du skal utstede penger, så må du balansere det med gjeld. Ja. Så det hvis du drar det I sin ytterste konsekvens, kan du si det at hvis all gjeld ble innfridd, så ville alle pengene forsvinne. Ja, for da, når du trykker, la oss si at du trykker 1 million kroner da, så jo det 1 million I gjeld fra noen. Det et gjeldsbrev, det noen som skylder det, og sånn som det fungerer I praksis, så går dette via bankene, at du har sentralbanken på den ene siden, og så har du banken I midten, og så har du finansdepartementet på den andre. Så det finansdepartementet går til banken med et gjeldsbrev, og så går banken til sentralbanken og bytter dette I penger, enten I kontanter, som bare 2,5-3% av alle pengene som eksisterer, og så får de penger tilbake I form av ett tall og nuller I en datamaskin. Og sånn veksles det frem og tilbake, sånn at det som skjer at sentralbanken får stadig flere gjeldsbrev, som kalles obligasjoner på fagspråket. På bankspråket, ja. Og det bytter de I penger som de trykker ut av den tynneste luft. Så det som støtter systemet det at disse statsobligasjonene, de backet av folkets skatt. Ja. Sånn at det som I bunn og grunn her backer det til slutt, folkets skattemulighet. Mm. Sånn at det deg og meg og alle som garanterer for disse pengene. Men I mellomtiden så har vi jo en annen skatt som vel så viktig, jo det at hver gang det trykkes nye penger, som blir sendt ut I markedet. Altså, sentralbanken kan trykke disse pengene og ha dem på pall I kjelleren, men det første øyeblikket disse pengene forsvinner ut av sentralbanken og tilbake til bankene, som mellomleddet her, da blir pengemengden vant ut, og vi får inflasjon. Og vi sier, alt blitt så mye dyrere. Ja. Nei, det ikke det. Faktisk ting egentlig stort sett blitt billigere, fordi at vi har blitt flinkere til å utnytte ressursene og produsere effektivt, og vi kjøper IKEA-møbler som egentlig bare vil være en brøkdel av gamle snekkerbygde møbler. Det som greia at pengene våre blir mindre og mindre og mindre og mindre verdt. På grunn av vi vanner ut safta. De vanner ut saftene blir ikke mer verdi om man trykker masse penger. Og dette var mulig å gjøre I stor stil gjennom nettopp sentralbanksystemet. Det et ord som minner om en viss italiensk bilprodusent, Fiat. Stemmer. Man kaller det Fiat-penger. Og det fordi at Fiat et latinsk ord. Ja, vi har det I Bibelen, for eksempel et av de første ordene I gamle testamentet på latin Fiat Lux. Og da, altså, bli lys, sa Gud. Altså, ja. Dette skal være. Fiat-penger at noen bestemmer at dette skal være penger. Det egentlig ikke penger, men det bare
tillagt en verdi, for det har en tillit I systemet I og med at man sier at staten kan kreve en skatt, derfor så det backet, derfor så stoler man på penger, derfor så tar jeg imot en hundrings fra deg og stoler på at jeg kan gå og kjøpe en sviks, blåsviks I morgen. Mm. For å pusse langrennskjøret litt. Ja, ikke sant? Ja. Sånn at det tillit til at dette funker, men hvis denne tilliten rokkes, så det ingenting I bunnen her. Mm. Og denne gjelden som man bygger seg opp etter hvert som det trykkes mer og mer penger, fordi det vi snakket om av dette prinsippet her, kun basispengemengden. Stemmer. Og det det som kalles M0, som du ser på liksom bankspråk, men det en forsvinnende liten del av pengene som det som lages av sentralbanken. Fordi bankene har det på den måten at de kan lage sine egne penger. Mm. Og hvis man tenker over hva en bank gjør, man sier at okay, de låner penger av Norges Bank, og så låner de det videre til oss, og kanskje de betaler 1,5% til Norges Bank, og så, ja, og så låner de det til meg for 3%, mm. da kan de tjene det på den 1,5% som rentemarginen. Ja. Og da tenker de, ja, det bare helt rett og rimelig, ikke sant? Mm. Og det jo nesten ingenting, jeg skjønner ikke at det går rundt. Men det vi ikke vet, eller I hvert fall det folk som ikke undersøker det, ikke vet, det det at vi har et fraksjonssystem, det en brøkdel her, reservene behøver ikke å være like. Så hvis jeg går og setter 1,000 kroner I banken, så vil ikke banken ha de 1,000 kronene på konto I mitt land. De vil bare være tall for så vidt. Det vil stå at Petter har 1,000 kroner på konto, men de 1,000 kronene, de vil de bruke til andre ting. Og de 1,000 kronene, på grunn av denne fraksjonsreservemodellen, de kan de låne ut med over 10 ganger. Så de 1,000 kronene som jeg har betalt inn, de vil kunne bli et lån på over 10,000 kroner til en annen. Og da har de laget 9,000 nye kroner, og da kan de ta 3,5% rente på de 9,000 som ikke har kostet dem damn shit. Ingenting. Ja. De har laget de pengene ut av ingenting, og det bare 10% som de betaler til Norges Bank, sånn at så det ikke rart at banker tjener penger. Og den marginen av og til mindre, og det litt avhengig av hvem som låner penger. Men hvis dette foregår privat, sånn som dette her, så det altså, så sentralbanken ikke inne I bildet I det hele tatt, men la oss si at jeg kom og skulle låne 3 millioner. Ja. Da må banken ha cirka 300 000. Mm. Da vil banken gå til sentralbanken og si, ok, vi trenger 300 000 kroner I frisk kapital. Ja. Ja, det kan du få, men da må jeg ha en obligasjon. Ja, greit, og så betaler du 2% rente på de 300 000. Ikke sant? Ja. Da bytter de, så får de 300 000, og så kan de låne meg, legger til, de lager de 2,7 millioner helt selv, ja. Og så låner du dette her. Og på den måten så blåser du opp pengemengden, det blir bare mer og mer og mer og mer penger, Og det vil jo føre til inflasjon. Det jo inflasjon. Ja. Det farligste med dette her, altså en ting at man da kjøper seg en eiendom, og da vil forhåpentligvis vil eiendommen være en beskyttelse mot inflasjon, fordi du har en håndfast ting som ikke kan lages. Men det som krisen her, det at man kan finansiere krig på denne måten. Og like etter at først Titanic sank I 1912 og så ble The Federal Reserve innført I 1913 uten de protesterende stemmene til John Jacob Astor, hvis han hadde vært der og kunne protestere, hvis det stemmer at han faktisk var imot det, men via triksing og mixing og de manipulerte presidentvalget I 1912, sånn at de fikk inn Woodrow Wilson som president, de dro inn gamle Theodore Roosevelt, ekspresidenten inn I valget, så de fikk plutselig en tredje kandidat som gjorde at Wilson ble president uten å ha mer enn noen av 40% av stemmene. Snakket om Trump, han var liksom ikke valgt fordi av folket fordi at han manglet noen prosent her og der. Ja, men Woodrow Wilson var virkelig ikke det. Mm. Og han var en nikkedukke for banksystemet og fikk innført en variant av The Federal Reserve på lille julaften I 1913. Og så 1914, da det full verdenskrig, og JP Morgan yter kredit til krigførende parter,
Og etter hvert så blir USA også dratt inn I konflikten I 1917 via blant annet senkingen av et annet skip, Lusitania. Det også en sånn klassiker innenfor konspi, at ble Lusitania senket med vilje for å dra USA inn I krigen, for da var det 195 amerikanske passasjerer som døde. Det var et amerikansk skip, men det ble sendt for 75% av maksfart inn I et område hvor de visste at det lå en tysk ubåt som bare kunne plaffe det med en eneste... torpedo, det holdt. Ja, så, USA ikke så veldig vanskelig å dra inn I en krig hvis det skjer noe på amerikansk jord eller sjø. Ja, hvis du hisser opp med 195, var det sånn Remember Lusitania, det var 1915, så det tok et par år før det ble krig, og Wilson gikk til valg I 1916 på at ja, vi unngikk krigen, men det gikk veldig kort tid før han egentlig var inne, så han hadde laget en hemmelig avtale med England om at de skulle inn via sin medpresident, som var Oberst House, som bodde I det hvite hus, som kjørte Wilson som en marionett, apropos marionett. Ja. Han var vel egentlig presidenten. Wilson var en sånn litt sånn fin herre som hadde samvittighetskvaler, men det var ikke Oberst House da. Men I hvert fall så ble de dratt inn I krigen, og resultatet av den krigføringen ble at det ble 50% mindre verdi I myntenheten. Altså inflasjonen sørget for 50%, halvering av kjøpekraften, og I tillegg så hadde du alt som ble skutt inn av ekte eksisterende midler inn I krigen, så kanskje 70% av denne krigen gikk utover amerikanerne og deres økonomi. Og sånn har det fortsatt. Da fikk man jo denne The Federal Reserve som gjorde at du hadde en pengemaskin som gjorde at bankene kunne tjene massevis av penger på penger som var laget ut av ingenting og hadde støtte I skatteevnen til folket, og det ble de kjørte pengene opp og ned for eksempel gjennom 20-tallet så trakk man pengene tilbake gjennom en slags deflasjonsmekanisme som gjorde at du fikk en voldsom depresjon på 30-tallet og bankene beriket seg på eiendommer som bare ble stilt til pant, så det et sånn ondskapssystem her altså, hvordan noen får karrer til seg, og dette blir kalt kapitalisme. Det ikke kapitalisme. Kapitalisme frie markeder, fri eiendomsrett og overholdelse av avtaler som inngått. Dette vi snakker om her nå korporatisme, hvor de store bank- og finans- og industrikonglomeratene samarbeider med politikerne, fordi dette systemet gjør det mulig for politikerne å love ting som ikke burde vært lovet. Ja. Valgflesk kan finansieres. Og med innføringen av kvinnelig stemmerett, og nå går vi over I litt sånn Ottar-land, for kvinner I sin natur mer opptatt av trygghet enn det menn Menn mer på frihet, kvinner mer på trygghet, og det en biologisk årsak til det. Men det betyr at når kvinner får muligheten til å stemme, så velger de å stemme på politikere som tilbyr dem trygghet, og trygghet I form av statlig trygghet, og denne statlige tryggheten finansiert gjennom utstedelse av penger som basert på ingenting, og som stjeler fra alle. Så det en tilsynelatende trygghet, man føler seg trygg, og det rett og slett et stort tyveri, og de som skor seg på det bankene som kan ta prosenter av alt sammen. Ja, en ting som jeg synes litt interessant når vi snakker om valuta og inflasjon. Vi har jo noen land I verden som har hatt en syk inflasjon. Hvis du ser egyptiske pund for eksempel, de har tapt seg veldig de siste 10 årene. Jeg husker jo Hellas når de hadde lire, eller var det ikke lire de hadde? Drakmer? Drakmer var det. De hadde jo en syk inflasjon. Ja, og italienske lire. Ja, også tyrkiske pengevalutaen også har jo hatt en syk inflasjon. Ja, eller tenk på Weimar-republikken 1923, som gjorde at Hitler fikk første lansering av sine planer på grunn av den store inflasjonen. Fordi
efter första världskrig så hade Versailles-traktaten som placerade Tyskland under en stövelhjälm som gjorde att det var helt omöjligt för dem att infri sina förpliktelser reparationer efter krigen utan att trycka massa pengar och det gjorde de och det blev en helt vild inflation. Och då kommer Hitler för första gången och han erobrar en ölrestaurang och brukar vapen och som håll käften nu ska jag tala och det är hans första möte med folket och blir arresterad då och flyger ja. Han hade fängsel skriver Mein Kampf och, men så kommer han till tillbaka en senare på 30-talet då och det hela tiden så är det detta ekonomiska efterspillet efter införingen av centralbank som förorsaker som är kanske den viktigaste grunden till krig och så har du andra världskrig igen möjliggjort med samma trycking av pengar. Tyskland prövar att ta tillbaka det de har tappt och Churchill är hissig till att vilja möta dem. Polska korridoren har gitt ett löfte och bara smäcker till sen man egentligen inte borde. Stor krig 5 år och sån har det gått Koreakrig, Vietnamkrig. Och efter att guldreserven nej guldstandarden blev helt upp upplöst i 1971 så har det gått av skaftet när det gäller trycking av pengar. Du har disse her quantitative easing som de har borte i USA, hvor de bare trycker pengar över en väldigt lav sko. Och resultatet är att du får ett aktiemarked som går helt av skaftet och Trump säger att åh, se på det fina aktiemarkedet. Jag lager så mycket flott industri men sanningen är det att dessa pengarna har ingen annanstans att gå än i aktiemarknaden de som blir trycket så det är dömt till att ske en våldsam korrektion som inte blev fångat upp ordentligt eller löst ordentligt i 2008 för då hade du en finanskris som var väldigt märkbar också i Norge men antagligen så blev inte den korrigerat gott nog de lot store selskaper som burde gått over ende, og det ville gjort i kapitalisme, men i korporatisme, som også det som fascismen og nazismen hadde som sitt økonomiske prinsipp, så lot de disse få lov til å leve videre på statlige midler, og til og med så bevilget lederne seg bonus efter att alla människor hade mistet egendomarna som de hade ja. De hade investerat pengarna sina i att köpa hus som de inte borde ha köpt för att de egentligen hade inte råd att köpa dessa hus men renten blev satt lavt och man fick lån slängt efter sig och folk köpte fler hus och dessa lånen blev samlat I derivater som folk investerade I och det blev en sån korthus som bara smuldrade samman men likväl smuldrade inte nog man fick inte renset upp nog så vi har I en omgang till I vente och det är det som är så otroligt skummelt för jag tror inte att detta kommer till att ändra sig. Vi kommer inte att kunna gå tillbaka till en guldstandard eller en sölvstandard. Låt säga du har elektroniska pengar men som är funderat på guld eller sölv eller något som är handfast som vill begränsa hur mycket du kan utseda pengar och som vill stoppa inflation. Det kommer inte att ske på grund av demokratiet gör att man vill ju stämma på politiker som är edruliga man vill stämma på dem som lovar mest möjligt guld och gröna skogar och ja. Inte guld men de gröna skogarna ja. Och MDG då stämmer man inte på miljöpartiet det kommer inte att ske det kommer inte att ske men det som antagligen kommer till att ändra detta här det blir den bittre pillen ja men det jag tänker lite sån på då när du ser den med inflation så är det ju någon nationer som är flinkare än andra till att behålla valutan I pengarna sina. Mm. Hvis du ser på det brittiska pund för exempel, alltså det självklart var ju lavt under finanskrisen, men det har ju stort sett varit mycket mer än för exempel vad den hellaske drakmen var eller tyrkiske lira var eller liksom egyptiske pund och när du ser någon av de fattiga länderna då eller schweizerfrank är ju väldigt solid ja, någon alltså som varför har någon nationer klart att hålla valutan sin så mycket starkare än andra? Mm. Jag skönjer ju att vi har oljefonden till att hjälpa oss lite där I bond. Norge har ju inte bra hvis du ska ut I utlandet så syns jag det så euron høy, dollarna høy. Store nasjoner, vet du, sterke nasjoner. Ja, ikke sant? Og vi skal være verdens rikeste land, og så har vi, det har jo ikke vært mye det pengene våre da. Ja, jo, men hvis du sammenligner med, altså jeg ser poenget ditt, Aron, for at når vi begynner da å reise til andre store vestlige land, så vil de innimellom føle at krona ikke har vært så mye, men når du begynner å sammenligne med for eksempel
egyptiske pund. Da. Jeg veldig mye i Egypt, og for hver gang jeg drar, så merker jeg at kursen har jo forandret seg litt. Dykking, eller hva er det? Ja, det er mye dykking, og du får jo ekstremt mye for penger. Mm. Femstjerners hoteller får bare noen få tusen for en uke og sånt. Nå. For meg så er det billigere å være der og spise fem ganger i døgnet luksusmat på femstjerners hotell med dykking og øl til alle døgnets tider, enn hva det er å være hjemme og spise knekkebrød, hvis du skjønner. Og det her høres ut som jeg kødder, men det er faen meg sant. Etter at det har dettt inn noen fly der og sånn, så har det blitt enda verre økonomisk der nede. Noe som gjør at det igjen er enda billigere for de vestlige å feriere der, da. Rett og slett på grunn av inflasjon, da. Og det har jo gjort at jeg drar jo mye ned dit, og jeg føler at når jeg legger igjen penger der, så hjelper jo det dem til en liten grad. Jeg er ikke så veldig redd for terror, jeg føler det er veldig oppskrytt. Det kan smelle like godt i Oslo sentrum etterpå som det kan gjøre i Egypt. Ja, nabobutikken til han Victor som jeg snakker om, der var det jo han muslimske russeren som stakk en dame i ryggen. Stemmer det. Men jeg tenker på sånn, er det sånn at noen land sine kriger og at bankene der har lånt opp mer har gjort at dem har hatt større inflasjon, eller var det det kommer at noen land ikke klarer å opprettholde et nivå på valutaen sin? Det kommer jo på hvordan økonomien går, men dette systemet som jeg snakker om med Federal Reserve har jo forårsaket også Verdensbanken, som har sørget for å holde land i gjeld. De låner dem masse penger, og de regner jo ikke med at de kan betale, og så blir det krise, og så forhandler de litt, og så får de et nytt lån for å kunne betale renten, for renten er viktig. Ja. Rentene må betales, men hovedstolen kan du bare glemme. Men de får lån for å betale rentene, og så blir det enda større gjeld, og så går det går runddans på runddans på runddans. Og disse landene blir holdt nede i en ubeskrivelig gjeld. De kan ikke komme seg opp, det er helt forferdelig. Nei. Og vel, så er det kanskje litt mer sånn... Ja, litt dvaskere arbeidskultur noen steder, men de har jo klart seg tidligere. Så det er i konkurranse med andre. Hvis du har en felles valuta, sånn som euro, som skal være for hele Europa, og det er så store forskjeller innad i EU, at det blir egentlig veldig unaturlig at det skal være samme regler for en tysker som for en greker, som kanskje har en litt mer avslappet innstilling til livet. Ja, ære være ham for det. Jeg ser ikke at det nødvendigvis er galt, men hvis du tenker bare konkurranse, hvis ikke du trener og jobber og hardt, så vil du tape i konkurransen, men du kan ha et lykkelig liv. Og, selvfølgelig, ja. Sånn at det er en del sånne unaturlige ting som blir tvunget inn, og de som beriker seg hele tiden er de som utsteder stadig mer gjeld og kan cashe inn på prosenter av disse beløpene. I bånd av dette her så ligger det... Det som, altså noen vil kalle det Illuminati, da, men jeg har ikke vært borte i det navnet, men du har rundebordsgruppen som Rhodes laget, du har CFR, Council of Foreign Relations, som dukket opp rundt 1920 i USA, og så har du Rockefeller som hadde trilaterale kommisjonen, og så har du Bilderberggruppen. Det er sånne... Små grupper, det er grupper av eliter som ønsker å lage en verden uten grenser, egentlig. Altså vi snakker om en overnasjonalitet, men i bånd så er det bankvesenet som sitter og styrer og betaler. Og trekker trådene, ja. Så det er en slags pyramide hvor du har bankvesenet på toppen. Ja, bankvesenet bestemmer egentlig, sånn som gamlefar Rothschild sa. Mm. Han sa... Gi meg muligheten til å utstede penger, og jeg bryr meg ikke om hvem som lager lover i landet. Nei. Og det er der nøkkelen ligger. Vi har politikere, vi har valg, vi tror det betyr noe om vi stemmer på Høyre eller Arbeiderpartiet. Det spiller ingen rolle, derfor jeg med i Liberalistene. Du hadde jo Liberalistene. Vi hadde Arnt på besøk, og der er det mye ting som jeg er veldig enig i. Det var noe som spørte meg på mannegruppa faktisk senest i går, hvem podcast som kanskje gjorde at jeg forandret mitt syn på veldig mye. Og jeg vil jo påstå at den med Arnt og liberalistene, det forandret mitt syn på veldig mye. Jeg lærte veldig mye, og det er veldig viktig, føler jeg, at det er en sånn informasjonskanal som sprer ting, hva skal jeg si, litt ufarget gjennom da, i motsetning. Jeg har ikke noe tro på at vi kommer til å se at liberalistene får så mange stemmer, fordi det er veldig upopulært
Ja. Vi lover jo ingenting. Nei, nei. Det som vi lover edruelighet og ekte penger, altså vi sier fundert på for eksempel gull. Ja. Og det betyr ikke noe valgflesk, og ingen vil stemme på det, bortsett fra de som har sett lyset. Men jeg tror, som sagt, at en vakker dag, eller nok så dårlig dag, så vil dette rakne. Ja, og jeg tenker sånn også at i forhold til liberalistene, så vet jeg ikke om jeg vil personlig at dem skal styre Norge om 2 år. Men jeg tar gjerne et par T-banestasjoner i liberalistisk retning, hvis du skjønner hva jeg mener. Sånn ja, veldig, tenker jeg. Jeg skjønner veldig godt hva du mener. Jeg kaller meg kvasi-liberalist, fordi jeg har egentlig ikke så stor tro på menneskene at jeg vil slippe det helt fri, for at det blir en slags anarki. Ja, men, det så jeg du snakket om. Jeg vet ikke om du snakket, eller var i en diskusjon om noe tannlege, var det du som var i den? Ja, jeg mener det. Jeg er veldig enig med det der, for at vi i Norge, da, vi er jo, hva skal jeg si, hvis det blir et samfunn hvor alle bestemmer over seg selv, så er det veldig mange mennesker som faktisk ikke er i stand til å ta vare på seg selv. Mm. Og det der problemet ligger med å bli helt liberalistisk, for at det mange som må bli passet på. Mm. Og så er det mange som gjerne klarer seg fint på egne bein. Da. Men spørsmålet hvem er det som skal passe på dem? Fordi ja, nå blir jeg selvfølgelig politisk ved å kaste inn ordet sosialisme i dette her, og kanskje det noen som synes at det er problematisk, men spørsmålet hvem skal passe på de svake? Og hvis det staten som skal passe på de svake, så har du en stor stat, og den store staten trenger penger som den kan lage selv, og da har du alle disse problemene gående. Det som hadde vært motgiften mot det, at vi tar vare på hverandre. At man bryr seg om sin neste, i stedet for at man sier, nei, dritt, jeg betaler skatt, jeg kan staten ta seg. Men at jeg bryr meg om, hvordan har du det, Kai? Det noe jeg kan hjelpe deg med? Ja. At vi tar ansvar, og at man driver med veldedighet, og da har man også mye mer penger å kunne drive veldedighet for. Mm. Fordi at nå er det jo et reelt skattetrykk, kanskje på 70-80, altså på alle avgiftene vi betaler, først skatt, og så skal vi betale avgift på det, avgift på det. Ja. Så renter, hvis du slipper det, så du beholder mye mer av det, og da kan du hjelpe folk. Du ser jo andre samfunn er litt flinkere til akkurat det der. Da. Du ser jo sånn som vi i Norge da, har gått mer og mer over til at de eldre de blir satt på hjem eller har hjemmehjelp som betalt av penger og, i kroner og øre. Mm. Men hvis du ser noen andre midtøstlige samfunn og sånt nå, så er de flinkere til å ta vare på de eldre, sånn at det er ikke kroner og øre, det er mer handling og kjærlighet som på en måte gjør at de tingene bare går automatisk. Da. Mm. Som du sier, nabokjærlighet. Ja. I Norge så ser vi stygt på hverandre i heisen, og på bussen så sitter alle og ser stygt på hverandre, og hvis noen sliter så tenker man, ja, han får jo sikkert trygd av samfunnet. Han går på NAV, ikke sant? Ja, jeg skatter for det, jeg betaler jo lønnen hans, så det, jeg har god samvittighet. Ja. Og det samfunnet der, jeg tenker sånn, hvor skal det ende da? Ja, du ser ned på folk som du vet du holder gående, fordi at de går på NAV, og du betaler masse skatt, og, ikke sant? Det blir ikke balanse i det, vet du. Men når er det egentlig, har du tenkt på det, når er det egentlig blei sånn? Altså, jeg ser og får meg at for 1000 år siden i Norge, da, hvis naboen din lå dødssyk, og ikke fikk forsørget familien sin, på grunn av han ikke fikk pløye åkeren, ja, da kan det ennå at du tok med deg unga dine og pløye åkeren hans etter at du var ferdig med din egen. Jeg ser på de Amish-folket for eksempel, de hjelper hverandre. Ja. Det er jo et sosialt press, for hvis du ikke er med på å bygge love, hvis du selv trenger love, da kommer ikke noen og hjelper deg. Nei, nei, men før så hjelper jo liksom alle hverandre hvis de kunne. Mm. Og hvis du på en måte da ikke var i stand til å hjelpe noen, så gikk det allikevel greit da. Altså, jeg tror liksom at folk var generelt jævla mye bedre for kanskje noen 100 år siden enn hva vi har blitt i dag da. Ja, du hadde fattigvesen, men de fattige hadde det søren ikke bra, sånn at vi har det på en måte bedre, men vi lever i et system som over evne i forhold til hva som bærekraftig, og derfor vi får disse her såkalte booms and busts. Mm. Så antagelig så er vi så opplyst og flinke at jeg tror at vi hadde klart å ta vare på de svake på en bedre måte enn det vi gjør i dag. Det er i hvert fall hva jeg tror. Jeg har ikke alle løsningene klare, men jeg tenker at det må være mulig å gjøre det bedre enn det vi gjør det nå. Altså. Ja, og så særlig all den krigføringen, hvor mye faenskap vi holder på med, og se det på Midtøsten, om hvordan det er, og vi har vært med på å bombe Libya, og vi skaper flyktningekriser, og bankvesenet sørger selvfølgelig for å støtte begge sider i konflikter, sånn at du har krigen gående lenge, og flyktningestrømmer, og ting går i stykker, og det er ene og alene fordi det er mulig.
Altså denne faenskapen har vi mennesker I oss, men vi har ikke evnen før vi har muligheten til å trykke penger ut av ingenting, og det kom med The Federal Reserve, og som kan eventuelt linkes kanskje til senkingen av Titanic. Ja, ja, for at når vi ser litt tilbake på Titanic, så JP Morgan som hoppet av båten og tok med seg 7 svære bronsestatuetter ut og litt verditing ut, det jo ikke noe tvil om at han kanskje visste at han I hvert fall ikke ville på båten. Han hadde gode instinkter. Ja, men han hadde jo også en liten finger med I spillet når det gjelder Federal Reserve. Ja, han hadde et landsted på noe som heter Jekyll Island, og I 1910 så dro 6 karer dit på en hemmelig togtur og kokte sammen det som skulle bli The Federal Reserve. Det en kartellvirksomhet. De hadde ønsket å stoppe dannelsen av masse småbanker vestover I landet som begynte å ta over, sånn at det liksom det stikk motsatte av kapitalisme, det frie markedet. Mm. Det gjaldt å stoppe de med initiativ, så det liksom, det har gitt kapitalisme et dårlig ord. Ja. Det bankvesen og korporatisme og... Ja, nei, stopper der. Ja, ja, men det som så rart med sånn som kapitalisme, at når du ser på det stikk motsatte, da, så har jo ikke det akkurat sånn som... Hvis du ser på Russland som har forsøkt å gå helt til venstre så langt du kan komme da, med marxisme og sånt nå, det har jo aldri helt fungert I praksis, og det jo litt der problemet kommer da. Du må bruke ressursene på best mulig måte. De flinkeste folkene skal gjøre jobben der de best egnet, og ressursene skal brukes der de best kan brukes, og I en planøkonomi så går det ikke, for at uansett hvor smart du så du klarer ikke å planlegge godt nok. Nei. I forhold til den usynlige hånden som markedet har. Men igjen, dette her med det såkalte trickle-down-effekten, det synes jeg noe som bør nevnes, fordi man møter jo argumenter mot kapitalisme, mot, ja, men hva med de fattige og sånn, og så sier jo, men hvis du har denne trickle-down-effekten, at noen har mye penger på toppen, ja. Så bruker de penger som da sildrer nedover I systemet. Ja. I teorien så fungerer det, men I praksis så gjør det ikke, og grunnen til at det ikke gjør det, det nettopp på grunn av inflasjonen, for de som får pengene først, de har glede av høy verdi, og etter hvert som hver gang disse pengene skifter hånd, eller at de ligger på et eller annet lager I en eller annen bank, så mister de verdi. Ja. Og det øyeblikket de når ned til de fattige, så har de mistet så mye verdi at ikke det fungerer. Så I praksis, de som har rett til å si at trickle down fungerer ikke, korrekt fordi du har inflasjon. Ja, hele ja. Pengevesenet basert på noe som det store bedrageri, hvor de utarmer folket, og det kan aldri fungere. Men klart at det frie markedet vil skape en bedre produksjon enn et planøkonomisk samfunn, sånn at du får, altså kommunismen vil ikke fungere, og det jo ikke frihet, folk vil ha frihet. Nei. Men det noe vi kan gjøre for å på en måte bekjempe det banksystemet som vi har liggende bak oss nå? Skaffe seg eller? Masse kontanter og bare stasjere inn på et eget rom og bruke penger som en vilmann. Hvis du tar det Aron sier der, da, la oss si at vi hadde begynt å putte penger I sengetøyet eller madrassen, sånn som man gjorde på 50-tallet eller 40-tallet. Det hjelper ikke noe, fordi at de pengesedlene blir jo ikke noe verdt, da får du ikke noe rente på det engang. Nei, så det nesten enda verre, for da er du ikke med å få, så da ender du opp med at du egentlig bare taper på 10 års tid på grunn av inflasjon da, så vil de være verdt så lite. Ja. Det du må gjøre å investere I ting som blir mer verdt, og om du Rolex. Eller at hvis man klarer å skaffe seg en veldig god slump med penger, si 50-100 millioner, setter du på høyrentekonto, så kan du ta penger 1-2 ganger I året. Men det du må huske på, Aron, har du en fast lønn. En høyrentekonto, det høres veldig lukrativt ut, men det jo en risiko. Med å putte penger på en høyrentekonto, og det fant jeg ut her om dagen når jeg var I banken og skulle ha pensjonssparing. Riktig, faktisk. Riktig. Og da fant jeg ut at det jo ikke egentlig noe som heter pensjonssparing, sånn som det høres ut som. Du putter egentlig pengene dine på et fond, hvor mange banker har, det et aksjefond, og det en risiko. Du kan faktisk risikere at det blir en boom I økonomien, og at du sitter igjen med mindre penger enn hva du har spyttet inn på den kontoen. Oh, ja. Men mest sannsynlig, hvis du ser på kurva på hvordan de, så går det oppover. Mest sannsynlig, men det en risiko. Så når du pensjonssparer en vanlig bank, så setter du egentlig pengene dine inn på et aksjefond som banken har, hvor de største bankene I verden, hvor dem har aksjer da. Ja.
Så det nettopp, ja. Så hvis du risikerer å miste penger inne, så hvorfor ikke bare ta samle dem opp I cash da, så hver gang du, de skal bytte sedler, så går du og veksler dem inn til nye sedler? Gjør det som man gjorde I gamle dager, skap deg gull. Ja, for eksempel. Det noen ting som holder verdien sin, og som stiger, og du snakket jo om dine Rolexer. Jeg 150% sikker på at de verdt mer nå enn hva de var når du kjøpte dem. Ja, det spørs jo hvordan, altså hvis det kom et krakk, hvordan man ser på luksusgjenstander, og ja, det, jeg har veldig tro på å prøve å regne ut hva netto formuen din. Se ja. På alt du har av eiendom og hva du har av gjeld, og så regner du ut 15%, ja. Og så kjøper du gull og sølv for det. Ja. Så har du som en sikkerhet. Det nesten det tryggeste. Da. Jeg var så dum at jeg hadde en gang et gullkjede på 300 gram gull, som jeg sånn magisk sett nei det var faktisk 14 da men allikevel så var det verdt det var en stabil det kunne jeg hatt enda for å si det sånn. 120 gram rent gull ja det stemmer og det vil si det cirka 4 unser da, for det hadde vært cirka 45 000 ja og det liksom ja og så jeg var så dum for jeg fikk jo tak I dette her relativt billig av en kompis av meg som ikke hadde råd til å ha dette skjedet og han trengte penger kjapt Og jeg skjønte at dette her kan jeg tjene penger på. Mm. Så jeg kjøpte det, men jeg var så dum at jeg på en måte solgte det på et tidspunkt som var dårlig. Mm. Altså, jeg solgte det når egentlig finanskrisen holdt på. Ja. Og da fikk jeg ikke mange kroner for grammet, men jeg fikk nok til å kjøpe meg et kamera. Ja. Og et kamera, som alle vet, elektronikk, det holder ikke verdien sin Absolutt så godt. Så I dag så ikke det kameraet vært Nei. En dritt, for å være helt ærlig. Hvis jeg hadde hatt det gullskjede nå, så hadde det vært, altså det hadde holdt en jevn kurve på hva verdien var da. Så jeg hadde det litt feil I hodet, det mer enn, det cirka 170 gram gull, det hadde vært cirka 60 000 kroner. Ja, og jeg ga ikke 60 000 for det tilbake da, så for meg da så hadde det på en måte vært med, og det hadde jo stiget I pris, egentlig ikke på grunn av at det inflasjon, så hadde vi egentlig holdt en rett kurve I sin verdi I forhold til hva andre ting verdt. Men antagelig ville det bli enda mer verdt, fordi gull har egentlig lavt priset nå I forhold til hva det burde være. Ja, så hvis man med på den bølga opp igjen. Ja, fordi det som kommer til å skje, når aksjene virkelig krakker, ja, renten begynner å stige, så vil folk plassere penger I gull og sølv igjen, og det blir, ja. Ikke nok gull. Nei. Og da vil det gå til himmel, altså du kan kanskje snakke om 8-gangeren, folk snakker om 10 000 dollar per unse gull, at det realistisk nivå. Ja. Ikke diamanter? Diamanter tror jeg ikke, men jeg tror gull og sølv, de klassiske tingene som folk har brukt I alle tider, det slår liksom ikke feil. Jeg har jo hørt en del konspirasjonsteorier på diamanter, blant annet at det finnes veldig mye mer diamanter enn hva som ute på markedet, men det blir holdt tilbake for å holde verdien I diamanten oppe. Mm. Om det faktum, eller om det en konspirasjonsteori, det en annen sak, men det jo ikke ulogisk. Hvis jeg hadde sittet med mye verdi I diamant og hadde finnet mer, så hadde jeg antageligvis holdt litt grann kjeft om det for å holde den inflasjonen på diamantverdien ned. Ja, men det samme jævla gjengen med liksom Rhodes og De Beers, og det er... Du kan ikke stole på det. Nei. Men jeg tror gull og sølv, det tror jeg du kan stole på, og det egentlig det som take out av dette her. Ikke føl deg trygg. Nei, ikke. Føl deg trygg. Det om det en båt, eller hva det som påstås å være usenkbar. Det Ja, og når vi snakker om usenkbare båter, vi hadde jo kreditkassen, nå sammenligner jeg en bank med en båt, Men det var jo veldig likt det som skjedde med Titanic. Eneste var jo at kreditkassen ble vel på en måte reddet. Ja. Men hva hadde skjedd med de menneskene som hadde penger I kreditkassen hvis de ikke ble reddet? Nei, de ville mistet det du hadde der. Ja, så og det er sånn det egentlig... Det bør være det som kalles en bail-in. Det klart, det utrolig tøft for de som hadde penger der, men I forhold til samfunnets sunnhet, ja. Så det det beste... Og da vil man plutselig passe på hvilken bank setter jeg pengene mine I. Og sånn burde det jo være. Nå du trygg, for det 2 millioner kroner per konto. Ja. Det kan være, jeg spiller ingen rolle hvor jeg setter pengene mine, men ja. Nå må du virkelig passe på litt, Anne, at hva gjør du? Ja, for dere unge nå, som enda yngre enn meg og Aron og Petter, så gikk jo kreditkassen, da, som var en av Norges største banker, de gikk jo konkurs. Jeg vet ikke om dette her var på starten av 90-tallet, eller om det var på slutten av 80. Jeg tror det var på slutten av 80-tallet. Ja, det er jo selvfølgelig noen år tilbake nå, men det viser jo bare at selv en norsk bank
kan gå konkurs, og det er jo ikke så veldig mange år siden heller, hvis du ser på moderne tid. Nei, det klart de kan gå konkurs. Så men da kommer altså samfunnet inn og sier at de så store at de kan ikke gå konk. Kreditkassen fikk gå konk, og under, ja. Det var Lehman Brothers som også gikk konk under finanskrisen. Men det stopper, ikke sant? Da trykker man penger der. Vi kan ikke ta dette Ragnarokket. Nei. Men antagelig så må det tas, og hvem skal låne penger til neste redningsoperasjon? For nå har det Federal Reserve, de har antagelig trykket for mange penger, sånn at blir det Verdensbanken som kommer som redning, det som det neste? Ja. Og da blir vi alle gjeldslaver til Verdensbanken. Men for å dra dette her litt tilbake igjen til Titanic, for JP Morgan hadde jo en rolle i Federal Reserve. Mm. Var han en av stifterne tilbake, eller hvordan det her fungerte? Ja? Han var jo en av de som tok initiativet til å lage dette bankkartellet, men han var en litt mer sånn, litt tilbaketrukket fyr, The Federal Reserve er bygget opp av 12 underbanker, og hans folk hadde ansvaret for New York-banken, som vel den viktigste. Ja. Og så det et lite råd hvor det folk møtes i The Open Market Committee som er i Washington og snakker om liksom, hvordan skal rentene peke og så videre. Men han var jo, JP Morgan var jo en mann som tjente masse penger på krig. Da. Han, ja. Han solgte varer til de krigførende landene, og han sørget også for å låne penger. Han tjente penger begge veier, både på å utstede krediten og å selge varene. Ja, men da kan man egentlig nesten trekke en sånn konklusjon med at Titanic-forliset og JP Morgan til en viss grad har hatt ringvirkninger helt inn til dagens økonomi. Altså at om Titanic med på dette her, eller om det bare tilfeldig at disse gutta som etter skigene var motstandere av The Fed, at de var med. Men altså, den her operasjonen i siste liten og bare kaste seg av båten, det er litt rart. Ja, det er litt rart. Ja, men det klart, vi kan ikke bevise det, men at The Federal Reserve har hatt ringvirkninger for hele 20. århundre og har det fremdeles, og det det systemet vi har i dag og som har smittet over på den europeiske sentralbanken, og vi har den norske bank, og det det samme prinsippet. Det går en linje der. Ja, det veldig spesielt. Tror du dem som bygde Titanic, hva tror du de hadde sagt om Helge Ingstad som gikk ned? Jeg tror de hadde ristet på hodet over stålkvaliteten, jeg tror det altså. Men det gikk jo hull i Olympic på noe på samme måten. Så, ja, hva det jeg tenkte på. Så det jo... Jeg har følelse av at de bygget båter bedre før enn det de gjør nå, siden mye blir laget på en simplere måte enn de gjorde tidligere. Men igjen, jeg har ikke studert så, Helge Ingstad. Så Helge Ingstad kunne ha forlist med et, hva skal jeg si for noe, et snøflak i siden? Det var ikke så mye, visst nok, som åpnet den revnet jo hele siden her. Det var ikke det. Men noen har jo snakket om at det så dårlig stålkvalitet i Titanic, og det var sikkert på grunn av en sånn ulmebrann i kullagret som gjorde stålet stivt og som gjorde... Altså, men jeg har sjekket hvem båter som... Altså, hvor mye veide Titanic og sånne ting. Altså, Titanic var 52.000 tonn. Det voldsomt. Det ganske voldsomt. Ja. Og så det var litt grann større enn Olympic, og noen tommer lengre. Mm-hmm. Det var det største skipet til da. Bare for å sette det litt i perspektiv til dere som hører på nå, jeg tittet litt på sånne tegninger i sted, der det lettere å forestille seg hvor stort skipet var, for det var vel noe sånn 268 meter langt eller noe sånt, men det vil si at du kan putte egentlig tre små vanlige passasjerfly inne i båten, altså, uten at det syns. Det sier jo litt om, altså i 1908 eller noe sånt, når de bygde dette her, eller begynte å bygge det, da kan du tenke deg da, på den tida så var det ingen båter som hadde den dimensjonen her til vanlig. Nei. Så du ble jo nesten religiøs av å gå inn i den båten der. Ja. Og når musikken spiller, luksus overalt, eikematerialer i gulver og tak og... Folk forventet jo ikke at den her skulle gå i bånd. Nei, men også den stilen, han Guggenheim, han ble jo observert, og han tok faktisk på seg sine fineste klær, ja. Og sa, jeg skal gå ned som en gentleman. Ja.
sammen med sin assistent, og det en del av den Titanic-filmen også. Ja, stemmer det. Det ja. Faktisk, altså. Ja, ja. Så, det orkestret og bandet satt og spilte ja, helt til slutt. Det også actual, for å si det sånn. Det ganske spesielt. Ja. Jeg hørte også at det var en japaner som var med på skipet, som overlevde. Og det å overleve et forlis i Japan, det no-no, altså, for at der har de en litt annen, et annet syn på det å overleve kriger eller overleve ting. Da har du en feiging ofte. Ja. Så han kom jo hjem, og i stedet for å bli hyllet for at han overlevde, så ble han jo rett og slett sett veldig ned på. Da. Ja, men det var jo samme med Ismay. Han skulle ha gått ned med skipet. Kapteinen gikk jo ned. Ja, stemmer. Og det jo sånn, det ikke det kapteiner egentlig skal gå ned med et skip? Jo, men du kan overleve likevel, men du skal ikke gå i livbåt. Nei, du skal ikke gå i livbåt. Som på Lusitania, ja. Som var dette som eventuelt kastet USA inn i krigen. Kapten Turner, han gikk ned med skipet, men han overlevde. Ja. Så han svømte til en livbåt, og da var det litt varmere, for det var jo i Irskesjøen. Ja, hakket varmere der enn i Nord-Atlanteren. Hvor kaldt var det egentlig i Nord-Atlanteren når Titanic sanka? Jeg har hørt at det faktisk var minusgrader i vannet på grunn av saltinnhold, så har det mulighet til å være så kaldt som det kan bli, altså, uten å være is. Så vi snakker minutter i vannet da, før du kald? Ja, så du blir bevisstløs i løpet av 10 minutter, og 10 minutter til så du dev. Ja, og dødstallet på Titanic, var det det som var over 2000? Det var cirka 1500, man vet ikke helt sikkert. Ja, det, når du sier det, så var det mellom 1300 og 1550 et sted. Og selvfølgelig veldig stor prosentandel som vi snakket om innledningsvis var 92% av mennene på andre klasse som liksom mellomklassen av mennesker 92% menn døde ganske syke tall altså. Jeg lurer på hvis vi hadde hatt et tilsvarende skip i dag og det hadde gått ned av forskjellige grunner hvordan ville prosentandelen med overlevende vært i dag etter at vi har fått en mer likestilt verden. Jeg tror nok at man ville reddet barna, men så det jo spørsmålet i forhold til menn og kvinner. Jeg håper egentlig innerst inne at jeg personlig hadde dyttet kona foran. Ja. Det er jo veldig enkelt å sitte her på en podcast og si at ja, jeg hadde gjort det. Men vi har det i oss, vi har det instinkt i oss. Ja, men, vi skal redde kvinner og barn, det er et eller annet, ligger dypt i oss. Er det ikke litt viktig å egentlig beholde det manneinstinktet at vi skal beskytte familien vår? Ja, og hva lever du med etterpå hvis du skammer deg over at du valgte selv å leve? Det ikke godt det, altså. Det en god ting å kunne være helt. Ja, det det, altså. Og menn var jo helter før et, ja. Vi det nå lenger? Du ønsket det. En død helt. Ja, men i dag, hva vi nå? Skjønner du hva jeg mener? Når vi blir sett, en vanlig average Ola Nordmann som er på Kiwi i joggebuksa, vi en helt? Nei, ikke noe annet. Se på den nye skelettannonsen som har vært i USA med, viser jo mannen som nærmest en overgriper og noen som mobber og er bare ferdig som det. Ja. Vi må stå opp for oss menn. Vi må være menn med stor M. Det jævlig viktig. Og det ikke bare å liksom, type, klø seg på balla og drikke øl, det å ha gode verdier og stå rakrygget i... Og tørre å stå for det man mener. Ja, det også. Ja, men og, være litt riddelig på en god måte. Når det gjelder sånn som den mannehumoren også. Ikke på en bøllete måte. Ja, altså, det greit å på en måte ha mannehumor, men jeg mener at en ting som ikke greit er mobbing. Altså når man mobber noen direkte, og selvfølgelig, jeg mener grensa til mobbing går i det sekundet du sårer noen. Bevisst at du går løs på en person og du sårer det mennesket. Hvis du ufin og bare god etter mannen. Ja, da det ikke humor, da det mobbing. Men jeg mener en drøy vits eller et eller annet, det må være lov for at la menn være menn og la kvinner være kvinner. Og... Men du skal ha riktig forum, ikke sant? Det er forskjell på å dra en vits i garderoben på treninga enn det å dra den på Stortinget eller i media. Nå er liksom locker room talk, det liksom blitt synonym på hvor jævlig menn kan være, men menn de er litt sånn. Det har alltid vært sånn. Men det betyr ikke at du oppfører deg sånn, ellers? Nei, altså vi vet jo når det passer seg å dra en stygg hvit. Vi har filter, det det som definerer oss. Men problemet litt i dag er jo at mange søker jo garderoben for å ta garderobepratet ut og brette ut skittentøyet over hele landet. Ja. Og det da det blir feil, og for å trekke den her sammen med sånn som mannegruppa, det en lukka gruppe for menn. Hvis du oppsøker mannegruppa, så må du regne med at det en mannevitt som kan krenke deg hvis det ikke her du bør være. Nettopp, og faren med screenshots, ikke sant? Noe som satt i en helt annen sammenheng, så det noe som har screenshots som viser frem til hele verden. Det var ikke meningen at det skulle være vist frem til hele verden. Nei, så det tatt ut av kontekst. Ja.
Og det her setter jo, det får jo Oslo fremstå som mer assholes enn det vi egentlig for at vi dro den vitsen her for at andre menn kanskje synes det funny i den settinga det var ment å være i. Den ventil også ferdig med det, ikke sant? Ja. Men det som du sier da, når du screenshotter ting, det her kan jo, det her jo et samfunnsproblem nesten, det at vi driver og screenshotter ting. Men og folk jo opptatt av det, og menn så ferdige, men det de burde ha tenkt banksystemet så fælt. Man må fokusere på helt gale ting. Ja. Men du ser jo, klima, men nei, det ikke det, ta det som det viktigste. Ja, men når du ser på liksom hvilken retning verden tar, da, du ser jo det blir, som du snakket om i sted, flere og flere kriger, vi blir krenket lettere, en Twitter-melding mellom presidentene kan nesten utløse en verdenskrig, og det jo selvfølgelig tredje verdenskrig som neste for tur. Jeg tenker litt sånn at den retningen ting går i nå, i den farta det går i nå, så kan nesten sammenlignes litt med Titanic også. Det veldig godt poeng. Vi kanskje? Det vi faktisk, vi føler oss usårbare på mange måter. Vi har så mange gode trygdeordninger, og alt så safe og fint, men kan tenkes at vi på dundrende fart i mørke rett inn i et isfelt. På dypt sjø, eller dypt vann. Og med for dårlige vanntette skott. Ja, og det, jeg tenker nesten litt sånn. Iskaldt vann. Ja, og plutselig, når en Twitter-melding kan nesten skape en verdenskrig, da begynner jeg å tenke at vi nærmer oss isfjellet med stor fart. Nå har du dratt det tilbake til utgangspunktet, det var ganske stilig. Ja, og det er der jeg er litt bekymret når jeg tenker på, vi liksom på Titanic nå på dypt vann? Spillebandet. Har de begynt å spille salmer? Jeg spiller jo salmer. Ja, du spiller jo bokstavlig talt salmer. Nærmere deg, min Gud. Ja. Nei, jeg får jo håpe at vi klarer å bremse ned skuta før det for sent. Da. Vi får håpe det. Men nettopp det å spre informasjon om dette, og det en veldig fin ressurs som ligger der ute, og det en fyr som heter Mike Maloney. Ja. Og han har laget noe som heter The Secret History of Money, og ligger på YouTube. Ja. Den bør alle se. Og særlig episode 4 og 5. Ja, jeg satt og så. De er essensielle, men gjerne hele greia. Ja, jeg satt og så, eller hørte de i bilen på vei hit. Du kan jo offline ting på YouTube nå. Ja. Da tror jeg du må ha premiumversjon. Du må ha premiumversjon. Men det det faktisk du bør se illustrasjonene, for det ganske krevende ting. Ja. Å forstå hvordan penger lages ut, ingenting. Det er laget vrient med vilje for at ingen skal kjenne til. Man sier liksom at one in a million kjenner til dette her. Det selvfølgelig overdrevet, men nå bør i hvert fall Ottars podcastlytter har fått et lite glimt inn i den verdenen. Ja, og her kan jo alle på egen hånd gå inn og gjøre litt research. Søk på Federal Reserve, så får du ofte litt innføring i hvordan penger lagd. Ja. Og litt grann om hvor korrupt en del av de tingene der Ja, og Henry Ford sa jo noe om det, at hvis folk hadde visst om dette her, så hadde det blitt revolusjon i morgen. Ja, og så gå gjerne inn på konspirasjonsteoripodden, og så hør på Titanic-episoden dem også. Ja, morsom episode, ja. Ja, for da får du også litt innføring i det som vi ikke har dekket i dag, da, som alle de små detaljene om Titanic, men det som, for å bare trekke konklusjonen her, så jo i hvert fall en veldig stor sannsynlighet for at senkinga kanskje var bevisst. Det vel ikke, jeg vil si at det helt sikkert at det var Titanic som sank, og så kan vi holde åpent at J.P. Morgan var så slu at han lot dette skje, og at kapten Smith hadde fått beskjed om at kjør full fart hele veien. Du skal sette, om ikke rekord, men du skal, de hadde seg det Blue Ribbon, som var en hedersbetegnelse for de som klarte å sette rekord over dammen. Nå skal du statuere et eksempel med den fine nye båten. Ja. Og at han visste at det var en sjanse for at noe kom til å skje. Men det er veldig spekulativt, men det allikevel litt sånn gøy å tenke på det. Ja, det jo en sannsynlighet. Noen grøssegøy. Ja, for det jo ikke usannsynlig. Nei, det er ikke umulig, kan jeg si. Nei. Altså, selvfølgelig en teori. Det en teori. Men igjen så det ganske mange ting som peker i den retningen, og det er det som gjør at teorien fremdeles holdes i livet. Den holdes i livet. Jeg tror det den delen som kommer til å holde lenger enn den switch-teorien, fordi at den holdt ikke veldig lenge. Nei, altså bare når jeg satt og gjorde research, så rakna jo den switch-teorien, det at den bytta Olympic med Titanic. Den var veldig interessant i starten, og litt grann ut i min research så fant jeg at det var for mange bevis
bevis som pekte mot at det Titanic som ligger der. Vi har Absolutt. Bilder av båten på bånd. Masse vi. Bilder. Og prinsippet som ligger I bunnen at, at Olympic var så skadet, det, det stemmer heller ikke, fordi vi sa ikke stålbåt. Hadde Nei. Det vært en trebåt, og du hadde gjort noe med kjølen, at den hadde brukket, da hadde båten vært ja. Ferdig. Ja. Men her snakker vi om en stålbåt, og Harland & Wolff, som laget disse båtene, de var så gode til å bygge, at de, de delte jo båtene over på midten, og så forlenget dem, og da var jo kjølearbeidet selvfølgelig en del av det. Ja. Så de hadde ikke hatt noe problem med å fikse den kjølen, og det ingenting som tyder på at det var en kjølskade etter Hawk sammenstøtte. Nei, nei. Så det det en teori som basert på veldig mye feilinformasjon, og det holder tunga rett I munnen og være våken når du leser konspirasjonsserier, sjekke. Ja, det viktig å ikke kjøpe alle. Ikke sjekke, ja, nettopp. Og når det gjelder min egen Shakespeare-teori, så har jeg tenkt på samme måten selv, altså jeg prøvde å motbevise den. Jeg har laget en slags hypotetisk scenario, og så har jeg prøvd å motbevise det, og ikke klart å motbevise det. Nei. Når det gjelder Titanics switch med Olympic, det motbevises enkelt. Ja. Når det gjelder JP Morgan, Der kan vi ikke hverken bevise eller motbevise. Vi kan bare si at det var utrolig flaks for JP Morgan med hans ambisjoner om at Astor og Guggenheim og Strauss døde. Ja, ikke sant? Når det gjelder Shakespeare-teorien din, så har jo vi hatt en podcast-episode tidligere, altså på Mannegruppa Ottar-podcast med Petter. Så hvis dere som ikke har hørt den lurer på hva vi snakker om nå, så gå på episode 30. Der har vi også I hvert fall halvannen time hvor vi snakker om Shakespeare-koden. Stemmer. Veldig interessant materiale. Jeg vil kanskje anbefale dere før dere hører podcasten å gå på Vimeo og, høre på og søke etter Sweet Swan of Avon. Korrekt, det 4 episoder som gikk på NRK. Det veldig bra saker. Og så det en videregående serie som ligger på YouTube som heter Cracking the Shakespeare Code. Den på engelsk. Ja. Men sen på Vimeo som høres engelsk ut, men det norsk om Nils Nordberg som leser. Det ja, veldig hyggelig. Han har så fin stemme. Det den beste, synes jeg. Ja, jeg synes også det. Men for dere som geeker ordentlig ut, så se gjerne begge to. Det dritinteressant. Og så til Ottars. Ja. Jeg tenker sånn, vi burde nesten hatt en innsamlingsaksjon for å dra på den øya, men da hadde vi sikkert blitt arrestert. Vi hadde blitt arrestert. De hater meg der borte. Ja. Jeg lurer på hvordan overskrifter det hadde skapt hvis vi tre hadde blitt arrestert der, Petter. Ja, det hadde vært det. Tror vi hadde kunne vi laget en ny podcast på? Ja, kunne vi laget en fra cella? Kunne vi smugglet inn den opptakeren her? Den kanskje litt stor for å smugle inn der man kan... I hemmelig skuffen, for å si det sånn. Men nå jo I hvert fall 6. sesong på gang, også på norsk history. Så, den det, ja. Og det, jeg må jo bare si at jeg beundrer hva de gutta får til, fordi at de bruker penger. Det gjør de. Bruker fiat-penger, ja. Men de bruker penger og gjør det som skal gjøres, så man kan kritisere dem for forskjellige ting, sikkert, men jeg må jo si at jeg ser på hver ny episode med stor interesse. Ja, det skjønner jeg veldig godt da. Tenker du sånn, hvis de plutselig finner noe der nå basert på dine teorier, føler du at du har krav på noe av det, eller? Nei, det gjør jeg ikke, men jeg håper jo på noe av meg, som jeg sa sist, at noe av meg håper selvfølgelig at jeg har rett og forfengelighet, det skikkelig gøy å ha rett, ja. Men jeg tror konsekvensen av det nok så dårlig. Ja, du tenker på I forhold til hva man kan finne på å finne ned I denne myra. Finner du Shakespeare-manuskriptet, så det helt greit, det fint, men hvis du finner ting som har vært I Herodes tempel I Jerusalem, så blir det bare brokk. Ja, da det nesten like greit at man ikke finner det. Ja, historien lever så godt selv. Det som en sånn gullgås, og la den få lov til å verpe sine gullegg, og slakter du gåsa, så... Ja, jeg enig der. Når det gjelder deg også, så har vi jo tenkt å fortsette litt innimellom og kjøre sporadisk her og der en konspirasjonsteori med deg. Det veldig hyggelig hvis det noen som interessert I å høre, så gang I halvåret eller noe sånt. Ja, det må vi jo få til, og det jo mange, mange spennende konspirasjonsteorier med, hvor det en del bevis som peker både hit og ditt, som jeg føler må dekkes. Da. Ja, men det blir jo da mindre... gjennomgripende, fordi her I forhold til The Federal Reserve så det jo ikke en konspirasjonsteori, det en konspirasjon ferdig snakket. Ja. Når det gjelder Titanic så det teorier, men det vi kan hygge oss med senere mer sånn som ikke Ja, da kan vi ta noen drøye, da kan vi ta noen drøye og som vi kanskje egentlig ikke tror på. Ja. Noen som du vet piss, og det litt moro det å se begge sider der, og
Men jeg har jo et, hva skal jeg si, jeg ser jo mye filmer om det med månelandingene. Ja, ja. Så det jo en konspirasjonsteori som ligger meg i hjertet nær, og jeg ikke 100% overbevist om at det en konspirasjonsteori, men jeg synes at det et så spennende tema på grunn av at det var en så stor maktkamp mellom øst og vest på den tiden der, og månelandingene var liksom, det var stempel i boka for hvem som var stormakten på den tiden. Ikke sant? Og det det som gjør den interessant for meg da. Geir Åsli var jo inne på det der, i den klimasaken. Ja. Han sier at du kan jo se rester etter månelandingsfartøyet, og ja. Det en påstand som vi kunne tatt utgangspunkt i, for eksempel hvis vi skulle ha en ny konspiprat om et halvårstid. Ja, ja, helt klart, og jeg har jo ettertid har jeg vært og leita litt etter de bildene. Jeg litt usikker på om det om det er real eller ikke, men det her til en helt annen episode, og det skal vi inn på en lang gang. Så det gleder jeg selvfølgelig jeg meg til. Utenom det, Petter, er det noen andre prosjekter du har i vinden om dagen, eller? Ja, det et veldig stort prosjekt som jeg har kastet meg inn i galskap, men det med musikk, fordi det 175 år siden en av mine komponisthelter, Vidor, ble født, og en god venn og kollega som heter Kristoffer Myreng, og vi har satt oss for at vi skal spille samtlige 10 symfonier av Vidor i løpet av året, og ha 5 konserter med 2 symfonier, altså hver vår, og fordelt utover året, og så skal vi ha, hvis vi får lov, jeg har håp om at det går, i Oslo Domkirke, den 23. november, skal vi ha en maratondag, hvor vi lager, altså vi starter hele time med en ny symfoni, og drar gjennom alle 10, han og jeg, i løpet av samme dagen, og det et hårete mål, men hvis vi får til det, så skriver vi orgelhistorie i Norge. Det hadde vært, jeg har jo følt med litt på deg på Facebooken din, og jeg får jo gåsehud på ryggen når jeg ser deg spille, det er helt matematisk, nesten perfekt. Jeg klarer ikke å forestille meg hvordan du får til det engang. Hvor mange år det du har sittet i bak orgelen da? Det blitt alt for mange. Vi orker ikke å snakke om det, hvor mange det. Men det som gøy at i en alder av 56 så blir jeg fremdeles bedre til å spille. Jeg bedre til å spille nå enn da jeg var gjest i sofaen her sist, og det veldig deilig å merke. Men det jo helt klart på grunn av at du har et brennende interesse for å forbedre deg. Du føler liksom ikke at du utlært, og det sekundet man føler at man perfekt og utlært, da slutter man å utvikle seg og begynner å stagnere i stedet. Nettopp. Og det det jeg merker på deg. Du har et sånn driv da, til å gønne på videre. Det det drivet som inspirerer oss også til å gønne på videre med våre prosjekter. Jeg får være som med Titanic. Jeg kjører med flagget til topps inntil det går rett ned. Helt til det smeller. Ja, det det vi gjør i mannegruppa, føler jeg. Vi har flagget til topps, og det som trist med mannfolk mange steder rundt omkring i verden i Vesten i dag, at det flagget det henger på halv stang mange steder. Ja, det trist. Mannfolk drar flagget opp på toppen opp av stangen, går med rak rygg, vær stolt av den dere og det bør vi være. Gå rundt med flagget til topps. Ja, og da snakker vi ikke om det flagget Aron snakker om. Vi snakker om å ha rett rygg og være stolt av det man og vi menn i 2019. Det en ting som... Det skal som, vi være stolt av, og det skal vi... Det en badge of honor som vi skal rett og slett være med den aller største verdighet. Ja. Ikke stå med luen i hånden bare fordi at vi har penis og pung. Nei, det en ting vi burde være stolte av, for uten den penis og pungen så ville verden ha vært død med Adam og Eva. Det også sant. Så det. Men med det så tror jeg vi faktisk skal runde av når vi holdt på 1 time og 40 minutter. Wow. Tusen takk for at du kom, Petter. Tusen takk for at jeg fikk lov til å snakke om dette som jeg synes så viktig at dere har orket å høre på, og jeg håper jo da at det noen der ute som også synes at dette har vært verdt å låne øre til. Det jeg helt sikker på at det. Med det så skal vi runde av med det obligatoriske Ottar-brølet. Yeah. Jeg regner med at det litt trøkk i ditt. Du har jo syklet hit fra Holmenkollen, så du jo en kar som helt klart i form. Da teller vi ned 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar.